Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til dette seminaret om krigen I Ukraina og mottak av flyktninger I Norge. FAFO fyller 40 år I år, og vi har jobbet med temaer om flukt, migrasjon og integrering nesten siden starten. I 1990 publiserte Gudmund Hernes og Knut Knudsen rapporten «Svart på hvitt». Om norske reaksjoner på flyktninger, asylsøkere og innvandrere. Og siden den gang så har dette temaet blitt stadig viktigere, og FAFOs forskning om migrasjon, flukt og integrering engasjerer nå en stort antall forskere på FAFO på heltid. Det har gått 5 uker siden Russland invaderte Ukraina. Over 3,5 millioner ukrainere drevet på flukt I det som den største flyktningekrisen I Europa siden 2. verdenskrig. Beregningsgruppa for utlendingsforvaltningen anslår at det kan komme 35 000 asylsøkere til Norge I 2022, hvorav 30 000 fra Ukraina. De siste årene har vi bosatt rundt 5 000 flyktninger I året, og nå anslaget at vi kan få 7-8 ganger flere I løpet av bare ett år. I tillegg til at det kommer flere flyktninger på kortere tid enn det vi har sett tidligere, det også en annen gruppe flyktninger som kommer. Ifølge FNs høykommissær for flyktninger 90% av de som nå flykter fra Ukraina kvinner og barn, ettersom ukrainske myndigheter forbyr menn I alderen 18-60 å forlate landet. Vi vet ikke hvor lenge krigen I Ukraina vil vare, eller hvor mange flyktninger som vil komme til Norge. Vi vet heller ikke hvor lenge de vil bli, eller hvor mange som kommer til å reise tilbake. Vår ambisjon med dette seminaret derfor ikke å gi dere ferdige analyser av hva som foregår, eller klare svar på hvordan man best bør løse de utfordringene vi står overfor sammen. Men det vi har en ambisjon om, det tre ting. For det første, å gi et øyeblikksbilde av situasjonen akkurat nå, og beskrive hva norske myndigheter gjør for å håndtere den. For det andre, å løfte fram erfaringer fra forskning og praksis som kan være med på å belyse hvilke behov flyktningene har etter ankomst til et nytt land. Og for det tredje, å identifisere utfordringer som kan bidra til å redusere kvaliteten på det arbeidet som gjøres, slik at vi kan komme I gang med å løse de utfordringene. Programmet delt I tre deler, og vi skal snart gå løs på den første. Den handler om mottakssystemet for ukrainere som kommer til Norge, og hva slags samfunn de forlater. Før vi gjør det, så vil jeg minne om at seminaret strømmes direkte, og det vil legges ut I opptak I etterkant. Og for de av dere som følger sendingen direkte, så det mulig å sende inn spørsmål til innlederne I alle våre tre paneler på sms til nummer 469 10 718. Det vanskelig å få oversikt over hva som skjer rundt ankomst av flyktninger for tiden. Det skjer mye, og det skjer fort. Ankomsttallene har skutt I været, og politikken og tiltakene må hele tiden tilpasses den nye situasjonen. Derfor så vi veldig glad for å ha fått med oss en av de som kjenner situasjonen rundt ankomstene kanskje aller best, direktør I Utlendingsdirektoratet, Frode Forfang. Vær så god, ordet ditt. Takk skal du ha. Det ikke så veldig mange uker siden jeg overhodet ikke trodde at jeg skulle befinne meg, eller at vi skulle befinne oss I denne situasjonen som vi I nå. Vi trodde vel egentlig ikke helt på at det skulle bli krig, og I hvert fall ikke fullskala krig. Og om det skulle bli det, så trodde vi kanskje ikke at vi skulle få en flyktningssituasjon så voldsom som den vi ser akkurat nå. Men det jo ganske voldsomme dimensjoner over den flyktningssituasjonen vi ser, med over 4 millioner ifølge UNHCR, som har forlatt Ukraina så langt. Hvorav Polen får rundt halvparten eller over halvparten av disse, og nabolandene ellers, Slovakia, Ungarn, Romania og også Moldova, får mange flyktninger. Men vi ser også at de sprer seg nå til hele Europa, og at vi alle vil merke denne flyktningssituasjonen. Mange har lurt litt på hva, vi kan starte litt med det, hva skiller denne flyktningssituasjonen fra 2015, og hvorfor ønsker tilsynelatende alle flyktningene velkommen, mens situasjonen jo ikke var helt den samme, og særlig ikke I da de landene som nå først mottar disse flyktningene. Situasjonen var jo ikke helt den samme I 2015. Men jeg tror det noen veldig
åpenbare grunner til at forskjellen er den den er. For det første så er det jo slik at Ukraina er våre naboer, det er, vi er nærområdet, vi er på en måte Europa, og særlig selvfølgelig de landene som grenser til, men Europa generelt er på en måte første trygge havn for de som kommer fra Ukraina. Det andre er at jeg tror at, hvis man skal prøve å tolke litt opinionen her, så er det dette, at dette er ikke en del av et, eller oppfattes ikke som en del av et generelt globalt migrasjonspress med litt blandede grupper som kommer, både flyktninger og andre, som jo har preget en del andre flyktninger, eller en del andre situasjoner, særlig 2015. Og så er det ikke minst det at det er så lett å ta stilling til denne konflikten, det er så åpenbart på en måte hvem som er hvem og hvem som er offer, mens vi ser at i veldig mange av de konfliktområdene som asylsøkere ellers kommer fra, så er det ofte konflikter preget av, altså det er indre konflikter, det er borgerkriger, hvor det for nordmenn flest og for europæere flest er veldig vanskelig helt å forstå og ta stilling til hvem er hvem og hva er hva. Og alle de forholdene tror jeg på en måte er i hvert fall med på å forklare stemningen i Europa og i Norge akkurat nå, når det gjelder mottak av flyktningene fra Ukraina. Og så er det slik at flyktningene nå sprer seg fra Polen og de andre nabolandene til Ukraina og til hele Europa. Tyskland får veldig mange. Mange reiser til de landene hvor de har familie og nettverk fra før, der hvor det er en stor ukrainsk diaspora. Norge er ikke av de landene som har en veldig stor diaspora. Vi har en liten en, men vi har ikke en veldig stor samling med mange andre europeiske land. Særlig Sør-Europa, land som Italia, men også Portugal, har veldig mange. Men det er en ganske stor diaspora fra Ukraina i mange europeiske land, og det er nok de som har den største diasporaen som nå mest merker at det kommer flyktninger fra Ukraina. Men vi merker også dette, og vi får vår del av de flyktningene som kommer. Det som er det siste tallene, bare for å gå helt konkret på det, altså det er jo det antallet registrerte til og med i går, det er at det er ca. 6500 ukrainere som er registrert av politiet som flyktninger i Norge. Så antar både vi og politiet at det er en del som nå er kommet til Norge i tillegg til de 6500. Det er enten folk som står rett og slett i en helt konkret kø som har meldt seg for myndighetene, men bare venter på å bli registrert. Og så er det de som vi vet også befinner seg hos familie og nettverk i ulike deler av landet som enda ikke har meldt seg for myndighetene, men som vi tror kommer til å melde seg snart for å bli registrert. Og til sammen så er det nok det reelle antallet sted mellom 9 og 10.000 ukrainere i Norge i øyeblikket. I tillegg til de 9-10.000 så har vi også de som regjeringen har besluttet at vi skal ta over til Norge, altså overføre til Norge. Og det er jo da 2.500 fra Moldova, og så er det 550 pasienter som skal tas ut via en helsesamarbeidsavtale som vi er en del av, og som vi skal ta ut 550, men det er med deres pårørende, så det blir 2700, og til sammen så blir det også 5200. Så vi snakker altså om at Norge da har så langt fått fysisk i landet enten fått eller besluttet at vi skal ta imot rundt 14-15.000 flyktninger. Det er status per i dag, og så øker dette tallet fra dag til dag, slik at hvor dette ender og hva som blir sluttallet her og hvor fort det går, det vet vi enda ikke noe om, og det er klart at vår evne til å håndtere dette vil jo avhenge helt av hvor mange som kommer til slutt og hvor raskt de kommer. Jo flere som kommer og jo fortere de kommer, desto mer krevende blir det, tror jeg, for alle norske myndigheter å håndtere den situasjonen på en best mulig måte. Så er det slik at det som forenkler noe bildet her er jo at de som da kommer til Norge, de blir omfattet av ordningen med midlertidig kollektiv beskyttelse. Det betyr jo at vi ikke trenger å behandle sakene individuelt. De skal få et vedtak individuelt, men de trenger ikke å vurdere beskyttelsesbehovet individuelt. Kollektiv beskyttelse er jo også en ordning som gjør at du får et vedtak for ett år av gangen i inntil 3 år. Det betyr altså at hvis det skulle bli fred i Ukraina på en slik måte at man mener at det ikke lenger er behov for kollektiv beskyttelse, så er første muligheten til å revurdere dette er da ett år etter at de har kommet. For da går de første tillatelsene ut.
så kan det altså forlenges til inntil 3 år, og etter det så må myndigheten enten beslutte at altså da må man gjennom en eller annen form for individuell vurdering etter det. Sammensetningen, det ble jo nevnt her innledningsvis også, det sammensetningen skiller seg også veldig fra andre asylsøkere, fordi normalt så er det slik at, altså gjennomsnittlig så er det slik at 2/3 av asylsøkere er menn, ofte unge menn. I dette tilfellet så er det slik at kvinner og barn utgjør den helt dominerende andelen av de som kommer. Nærmere rett i underkant av 40% av alle som kommer er barn. Av de voksne som kommer så er 82% kvinner så langt. Så det er en veldig annerledes sammensetning av de som kommer. Og av de barna som kommer så er 90% cirka i barnehage eller grunnskolealder. Så det bare sier noe om hvilke deler av samfunnet som får, jeg ser litt på Hege Nilsen der, utdanningsdirektøren, hvilke utfordringer vi har også på en del områder i samfunnet som kommer til å merke dette veldig godt, at vi er i den situasjonen vi er i. Det som jo er den store utfordringen for oss nå, det er jo selve håndteringen av alle de som kommer. Det er jo ankomstmottaket, de skal tas imot og få innkvartering og det er mange av dem som trenger det. En del har jo rett og slett reist direkte til nettverk og familie i Norge. Noen kan kanskje være der en stund. Det er sikkert litt begrensninger på hvor lenge de kan være på en slik innkvartering. Men en del har startet på den måten. Men mange trenger en innkvartering i regi av norske myndigheter. Og vi jobber på spreng for å på en måte ha en kapasitet, mottakskapasitet, som er i stand til å håndtere både de som har kommet, men også de vi tror kommer fremover. Og siden det er slik at bortsett fra noen hoteller som vi har greid å beslaglegge, holdt jeg på å si, og altså tatt kloa i, så er det, tar det litt tid å etablere et mottak, så vi må ligge noen uker foran ankomstene for å klare å ha tilbud til alle som kommer. Og det betyr at vi er nå i ferd med å etablere mottak for atskillige 1000 utover de som allerede er kommet, basert bare på det vi nå ser av et mønster når det gjelder ankomster. Ankomstene går litt ned, bare for å ha sagt det, i forhold til hva som var situasjonen for et par, 3 uker siden. Det samme ser vi i andre europeiske land. Det var en veldig voldsom flyktningstrøm helt i starten, eller særlig sånn, om ikke de aller første dagene, så særlig etter en uke og så et par uker fremover, så var det en ganske kraftig strøm. Så har den avtatt, både altså ut av Ukraina, men også inn til veldig mange andre europeiske land. Men den fortsetter på et høyt nivå. Og jeg kan jo bare si at fortsatt så får vi daglige ankomster som er på linje med eller litt over det som var månedsankomster i fjor. Så vi snakker bare om hvilken dimensjonering vi må gjøre oss klar for. Det er liksom, jeg vet ikke hvor mange ganger skal doble liksom det som vi er vant til, men det er en voldsom oppskalering av det apparatet vi har hatt, fordi det kom 1600 asylsøkere i fjor. Og vi har jo i løpet av de siste årene etter 2015 skalert ned mottakskapasiteten voldsomt, og kommuner vet jeg har skalert ned sin kapasitet til å håndtere flyktninger, og alle andre sektorer har jo også skalert ned dette. Og nå er det en voldsom mobilisering som skal til for å få dette opp igjen, slik at vi klarer å håndtere det vi nå står i. Og UDI har jo ansvar da for den første mottaksfasen. Politiet jobber med registrering av de som kommer. Vi skal fatte vedtak for de som kommer, og vi skal også legge til rette for at IMDI får den informasjonen de trenger for at de skal kunne bosette de som kommer da i kommunene. Og det er jo slik da med denne situasjonen, nettopp fordi at de får en kollektiv beskyttelse. Det er ikke bare det at vi får en enklere jobb med å behandle sakene ved at vi ikke skal behandle beskyttelsesbehovet individuelt, men det er jo også slik at bosettingen kan starte veldig mye tidligere i denne flyktningssituasjonen enn i en normal flyktningssituasjon. Fordi i 2015 så måtte vi først behandle alle asylsøknadene, og det brukte vi stort sett hele 2016 til, og langt inn i 2017 før vi var ferdige. Og så kunne man begynne å bosette. Og de ble bosatt gjennom 2016 etter hvert som vi behandlet sakene, men det tok jo litt tid når det kommer så mange på en gang. Nå så vil jo dette gå mye fortere, sånn at nå vil ikke vedtaksfattingen være flaskehalsen, men det vil være å få dem bosatt i neste runde, som selvfølgelig vil være en krevende oppgave, som kan starte mye tidligere enn det som var situasjonen i 2015. Så dette var mine ord innledningsvis, så takk forløpig.
Tusen takk til Frode Forfang, og vi skal ile videre, for vi har et stramt program. Neste person ut er kollega på Fafo, Guri Tyldum. Hun har skrevet doktorgrad om arbeidsmigrasjon fra Ukraina, og leder blant annet et prosjekt om flyktningepolitikk i Europa, om migrasjon blant flyktninger. Hun har også jobbet med mottakssystemet i Norge, og ikke minst med integreringspolitikk her i Norge. Guri, vær så god. Takk for det. Ja, jeg tenkte jeg skulle snakke litt om Ukraina i dag. Jeg regner med at mange av dere er blant de som de siste ukene har lært mer om Ukraina enn dere har gjort til nå i livet. Jeg tenkte likevel at jeg skulle fortelle litt om Ukrainas historie og litt demografi. Og har valgt ut noen temaer som jeg tenker kan være relevant for å forstå både krigen og forholdet til Russland, men også for å forstå flyktningene som kommer og den bakgrunnen de har. Jeg vil snakke litt om Ukraina som stat og statens historie, så litt om befolkningen i Ukraina, før jeg så går kort inn på Ukraina i et migrasjonsperspektiv. Som veldig mange andre land i denne delen av Europa, så er Ukraina en ung stat. Ukrainerne har levd under mange ulike imperier, Litauen, Polen, Østerrike-Ungarn, Sovjetunionen blant annet, og har eksistert som selvstendig nasjon med det landområdet de har i dag siden 2. verdenskrig. Men det at det er en ung stat gjør ikke at det ikke er en skikkelig stat, eller at det ikke er en ekte nasjon som Putin prøver å påstå. Tvert imot så gjør jo det Ukraina til en veldig typisk europeisk stat. For som dere kanskje vet, så er store deler av det europeiske kartet ble jo først ferdig tegnet etter 2. verdenskrig. Og selv om ikke Ukraina har eksistert som stat så veldig lenge, så betyr ikke det at ikke det har bodd mennesker i disse områdene veldig lenge. På dette bildet så ser dere de gyllene portene i Kiev, altså bymyrene til det gamle Kiev-riket. Kiev-riket det ble etablert etter at araberne fikk kontroll over Gibraltar, og vikingene måtte da begynne å reise i østerled for å komme seg til Konstantinopel for å handle. Og da når de reiser nedover elvene i østerled, så etablerer de byer langs elvene, og Kiev da en av de byene som blir etablert. Og Rurik, han grunnlegger Kiev og blir den første tsaren i Kiev-riket. Noen hevder at han var skandinav, andre mener at han har slavisk herkomst eller er blandet. Men uansett hvor han kommer fra, så etablerer Rurik og hans etterkommere en rekke byer. Og de fleste av disse byene er i dag en del av Russland. Kiev blir ødelagt under den mongolske invasjonen i 1237. Og de områdene som i dag er Kiev blir etter hvert en del av Litauen og Polen. Men Rurik sine etterkommere, som det blir da den første tsarfamilien, som styrer Russland frem til år 700. Altså i 700 år, mener jeg, frem til 1598 styrer Rurikene. Det betyr at Kiev på mange måter er den russiske statsvugge, selv om Kiev da ikke har vært en del av det russiske tsarriket, store deler av den tiden tsarriket har eksistert. Og det er litt av bakgrunnen for Russlands for kompliserte forhold til Ukraina. Men, viktig å huske det, først i 1686 så kommer Kiev igjen under russisk styre. Så de var lengre under Polen litt av den enn de var. Og så i tillegg så har dere kanskje hørt at man ofte skiller mellom vest og øst i Ukraina når man snakker om ulike forhold. Og skille mellom øst og vest er blant annet viktig fordi at de har ganske ulik historisk bakgrunn. Mens største delen av det som i dag er Ukraina, det vil si både øst og sentrum og nord, var en del av Sovjetrepublikken Ukraina, så var de vestlige delene en del av Polen frem til 2. verdenskrig. Altså ikke de helt nordligste, men sånn fra midten og nedover var de en del av Polen. De vestlige områdene ble da gitt til Russland som en del av ikke-angrepsavtalen mellom Hitler og Stalin i 1939. Og da tyskerne kom, så ble da disse områdene da frigjort fra den russiske okkupasjonen, og så kom den røde armé inn og frigjorde de fra nazistene igjen, men den røde armé trakk seg da aldri tilbake etter at de frigjorde de fra nazistene. Og dette er noe av den historiske bakgrunnen for måten Russland i dag omtaler Ukraina som nazister.
Og slik har Vest-Ukraina på en måte en historie, et forhold til Russland som litt mer likt Litauen og Latvia har. De ser på Russland som en okkupasjonsmakt som kom inn etter 2. verdenskrig. Mens de i øst kanskje i større grad har en felles historie, opplever at de har en felles historie med deler av Russland. Og kanskje til en viss grad også mer opplever at man har et skjebnefellesskap med det russiske folk. Men Ukraina har først og fremst sin egen historie, sin egen kultur og geografi. Og de har vært selvstendige i over 30 år. Ukraina er Europas 8. største land, om vi regner etter folketall. Og det nest største landet om vi regner etter areal. Men befolkningstallet har sunket over tid. Det skylder både en del migrasjon, det er ganske høy dødelighet, og det er lave fødselstall. Fødselstallene er blant de laveste i Europa, 1,3. Samt til sammenligning så har Norge fødselsrater på 1,5. Polen har på 1,4, altså antall barn per kvinne. Dødeligheten er også høy, eller levealderen er lav, sammenlignet med veldig mange andre europeiske land, og da særlig for menn. Forventet levealder i Norge er 84,9 år for kvinner, 81,5 år for menn, og du ser da at det er 66,9 år for menn i Ukraina. Og det er et mønster som vi ser i store deler av Østeuropa. Felles for det handler om lite fokus på sunn livsstil, det er en del ulykker, hjert og kar, og en del alkoholrelaterte dødsfall også. Reformårene etter 1991 har vært veldig tøffe for deler av befolkningen, og da særlig for menn som ikke har passet helt inn og ikke har klart å tilpasse seg og ikke klart å delta i arbeidslivet. Ja, de fleste ukrainere har ukrainsk som morsmål, men det er også en betydelig gruppe som har russisk som morsmål. Det handler bare om russere som har bodd i Ukraina i mange generasjoner, og russere som har flyttet til Ukraina gjennom de periodene hvor de har vært en del av samme styre. De fleste ukrainere snakker godt russisk, men ikke alle de russiskspråklige har lært seg ukrainsk, og det har de ikke hatt behov for egentlig før de siste årene. Men det er viktig å huske at selv om de har russisk som morsmål, så betyr ikke det at ikke de er ekte ukrainere. De er bare russiskspråklige ukrainere. Og om de har russisk som morsmål, så betyr ikke det at de nødvendigvis er pro-Putin eller tilhenger av krigen. Og det er viktig når man da tar imot også flyktninger som er russiskspråklige og kommer til Norge. Jeg tror ikke det er så mange ukrainere igjen som har så mye fint å si om Putin eller om Russland for tiden. Og om de var en del splittet før, så tror jeg krigen har brakt landet sammen på en helt ny måte. Så til slutt, vi kan også litt om migrasjon. For vi kan også kalle Ukraina en nasjon av utvandrere. For Ukraina har den femte største diasporaen i verden. Og det tenker jeg er litt viktig å ha med oss når vi nå skal forstå, som Frode Forfang var inne på, hvilke retninger flyktningestrømmene nå skal ta. For flyktningene vil, naturlig nok, ofte velge til de områdene hvor de har venner og familie fra før, og hvor de vet at det er muligheter for å finne arbeid. Utvandringshistorien for Ukraina går tilbake igjen til de store folkevandringene til USA og Kanada. Da var det særlig jøder som flyktet fra pogromene i Østeuropa. Russiske revolusjonen brakte mange på flykt. Golodomor, en stor sultkatastrofe i 1932-1933, hvor man millioner som døde av sult. Også da ble store grupper drevet på flykt. Veldig ofte da også til Kanada og USA. Så kom Sovjetinvasjonen i Vest-Ukraina. Veldig mange flyktet da, særlig til Polen, men også til hele Europa etter den invasjonen. Og så etter åpningen i 1991, så begynte veldig mange å reise videre til Europa for å jobbe, på grunn av kollapsen i økonomien som skjedde. Og vi har sett i hele perioden etter det at det har vært storstilt arbeidsmigrasjon til Sydeuropa, til Polen, Tyskland, Hellas, England. Bare i 2019 ble det gitt 660 000 oppholdstillatelser til ukrainere i EU. Norge har også ukrainere, men som Forfang var inne på, så i forhold til den totale befolkningen av eksilukrainere, så er det veldig få. SSB-tall sier 7550 ukrainere i Norge. Mange har kommet gjennom ekteskapsmigrasjon til norske menn. Og så har du hatt en del av spesialistarbeidstillatelser som har blitt gitt.
den lille okre diasporan gjør kanskje at det kanskje ikke Norge de kommer til å tenke på først når de skal velge hvilket land de skal reise til. Men vi må, det de mest ressurssterke som reiser først, de som har noen å reise til, har nok reist ut allerede. Resten reiser nok først og fremst til nærområdene. De reiser ut av Ukraina og vil være der en stund. Og kanskje vil være fornøyd med å være i nærområdene ganske lenge. Men hvis konflikten blir langvarig, så vil det bli veldig krevende for land som Polen og Moldova å integrere mange millioner ukrainere i nærområdet. Så selv om de vil kanskje ønske å bli der hvor de i nærheten av Ukraina, og hvor de kan språket, og vil de ha større muligheter for å komme i arbeid, så vil nok de trenge avlastning i nærområdene. Så hvis konflikten blir langvarig, så vil det nok bli sannsynlig at man i større grad må ha overføringsflyktninger, hvor det vil bli aktuelt for Norge å stille opp, også for betydelige grupper fremover. Men vi får håpe at vi ikke kommer dit. Takk. Tusen takk skal du ha, Guri. Neste innleder i denne stafetten har jobbet med politisk og sosial utvikling i tidligere Sovjetrepublikker, helt siden han skrev doktorgradsavhandlingen sin i 1994. Odne Aasland har også jobbet hos oss på FAFO i mange år og ledet arbeidet blant annet med levekårskartlegginger i Baltikum. Siden 2008 har han imidlertid forsket på lokaldemokrati og desentralisering i Ukraina fra Oslo Met. Han har også engasjert seg aktivt i å støtte forskere og studenter ved et av de universitetene han samarbeider med i Ukraina. Odne er altså et overskuddsmenneske. Odne, vi er veldig glad for at du tok deg tid til å komme. Vær så god, ordet er ditt. Tusen takk, Hanne, og takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å være tilbake på gamle trakter. Jeg er blitt spurt om å snakke om hva slags samfunn Ukraina er i dag, og vi, da, som Guri sa, så har vi blitt godt kjent med Ukraina i presse og media de siste ukene. Men jeg kommer til å legge vekt på ting som kanskje ikke har vært trukket så mye fram i media, som jeg likevel tror kan ha betydning for de, for å forstå bakgrunnen til de ukrainerne som vi møter i Norge i dag og fremover. Og dette bygger på prosjekter som jeg har hatt i Ukraina, sammen med det første da, fra 2008, sammen med KS og deres søsterorganisasjon i Ukraina, hvor vi så på tjenesteutvikling på lokalt nivå, etter hvert lokaldemokrati og desentraliseringsreform. Og fra 2018 til 2021 så ledet jeg et stort forskningsrådsprosjekt hvor vi så på hvordan Ukraina håndterer etniske, språklige og religiøse, også stort regionalt mangfold, og da spesielt på lokalt nivå. Ukraina er en enhetsstat, det vil si at mange stater med det mangfoldet som man ser i Ukraina, både når det gjelder etnisitet, regionalt mangfold og så videre, det er ofte ivaretatt gjennom at man har føderasjoner. Men i Ukrainas tilfelle så har man valgt å ha en enhetsstat, og det er nettopp fordi at man ikke ønsket veldig sterke regioner, slik at noen, i dette tilfellet Russland, da, skulle kunne legge press og faktisk veto over for eksempel ukrainsk utenrikspolitikk. Ukraina er kjent for at politikere skiftes ut ved frie valg, altså veldig motsatt av i Russland. Men partisystemet er sånn at det er ganske, altså de er ofte bygget opp da rundt sterke personligheter som ofte har også sterke økonomiske støtte for sin politikk da. Og det er veldig vanskelig å finne helt klare partiprogrammer, det er mer personene man stemmer på. Så er det også veldig lav tillit til institusjonene, altså det har det i hvert fall vært fram til krigen. Det er gjerne sånn at man får stor oppslutning om president for eksempel ved valget, og så dabber det av etter en stund. Mye av dette skyldes da at det er høy korrupsjon,
Det har vært utbredte makteliter i regionene og tette koblinger da mellom de politiske og økonomiske elitene som har gjort at, og når ingen har greid å hanskes med den sterke korrupsjonen, så har det gått ut over tilliten til institusjonene, sånn som regjering, parlamentet. Det er høyere tillit har vært til presidenten, noe høyere i hvert fall, og spesielt til lokale myndigheter har det ofte vært ganske høy tillit. Når det gjelder sivilsamfunnet, så er det, altså det har ikke vært så veldig høy medlems, altså høy grad av medlemskap i sivilsamfunnsorganisasjoner, men sivilsamfunnet har virkelig mobilisert når det gjelder, altså ved store kriser i samfunnet. For eksempel så vi det under Oransje-revolusjonen, under Maidan-revolusjonen, og vi ser det også nå i krigen. At folk virkelig mobiliserer, og dette er, mobiliseres nedenfra. Det er folk som organiserer seg selv for å ta vare på hverandre. Så skal jeg si litt om desentraliseringsreformen, som jeg tror også er viktig for å forstå Ukraina i dag. Fordi at fram til 2014 så var det veldig høy grad av sentralisering, og uavhengig av hvilke politikere som styrte, så var man ikke villig til å dele makten. Men etter Maidan-revolusjonen så ble det veldig sterk ønske om sterkere grad av lokalt selvstyre og press på desentralisering. Og man innførte da ganske raskt en desentraliseringsreform som har vært veldig populær. En del av dette var, og da måtte man også ha sterkere kommuner, fordi kommunene ble gitt mye mer ansvar. Og da gikk man fra veldig mange og små kommuner til ca. 1500 kommuner, hvor man frivillig slo seg sammen i første omgang. Etter hvert ble det mer tvang. Hva førte dette til? Skulle det bli mer kamp om ressurser? Noen homogene kommuner hvor det hadde bare bodd en etnisk gruppe slo seg sammen med andre kommuner hvor det var kanskje andre etniske grupper. Ville det føre til mer konflikt? Nei, tvert imot så vi, fordi at kommunene fikk mer ressurser, og man fikk også mange nye arenaer for innbyggerdeltagelse. Blant annet begynte man med deltagende budsjettering. Folk, ja, det ble mye mer deltagelse blant innbyggerne i disse kommunene. Noe av reformen, i noen deler av landet, så var det fremdeles ganske mye elitekontroll når det gjelder hvem kommunene skulle slå seg sammen med. Men samtidig så var det ble det mye sterkere legitimitet da, for de politikerne som de valgte i kommunene, som nå hadde mye mer ressurser og mye mer kontroll over disse ressursene. Og jeg tror at når vi i dag ser at ordførerne i så stor, altså Zelenskyj har blitt trukket veldig mye fram og med rette for den innsatsen han gjør, men også ordførerne i de ukrainske byene står veldig sterkt og har veldig høy legitimitet, og du ser at det er ingen som har flyktet, ja, snakk om et par kanskje, som har måttet reise ut, men de står og de viser seg sammen med innbyggerne i byen og går ned i bomberom og så videre. Så de sterke lokalsamfunnene er viktig. Når det gjelder språkpolitikk, så har det vært gjenstand for mye mer konflikt, eller i hvert fall spenninger, enn desentralisering og kommunesammenslåing. Fordi at det er særlig da bruken av russisk som veldig mange i Ukraina snakker, hvor ukrainske myndigheter har innført språklovgivning som gjør at russisk presses mer ut av det offentlige livet. Vi har sett spesielt på en utdanningsreform som innebar blant annet da, at man skulle slutte med å undervise i russisk eller andre minoritetsspråk fra 5. klasse, bortsett fra de såkalte urbefolkningene som krimtartarer og så videre. Og det var det ganske mange som reagerte på, som syntes var diskriminering, og særlig fordi at russisk fikk en litt annen status enn EU-språk, og ja, EU-språk, sånn som engelsk, fikk litt høyere status enn russisk. Nettopp på grunn av historien som Guri har vært inne på.
Men samtidig så har det vært sterk aksept for at det skal være ett statsspråk i Ukraina, og de fleste foreldre nå ønsker å sende barna sine på ukrainske skoler. Det har også med sosial mobilitet å gjøre, fordi i det offentlige livet så bruker man nå ukrainsk, sånn at da er det viktig at også barna får undervisning på ukrainsk. Så jeg tenker det også kan ha betydning for når vi møter flyktninger, hvilket språk snakker de, og her må man være ganske sensitiv for de ukrainerne man møter. Men det er ikke sånn at folk synes det er vanskelig å snakke russisk. Altså, vi har, de fleste i min forskergruppe snakker ikke ukrainsk, og vi snakker russisk. Det har gått veldig bra. Vi har gjennomført spørreundersøkelser om det sosiale limet og samhold i Ukraina. Og da ser vi at samtidig som det har vært ganske lav tillit til myndigheter, så er det en veldig sterk grad av tilhørighet til lokalsamfunn og til Ukraina som helhet. Og jeg tror det også gjenspeiler det som har blitt sagt her om at de aller fleste ukrainere, de ønsker å reise tilbake til Ukraina så fort som mulig. Og det nesten uavhengig av om man er etnisk russer eller ukrainer, så har man denne sterke lokale og identiteten, og også identiteten at man hører til Ukraina. Og når vi spurte om etniske forhold i kommunene som vi var i, og også, dette var også en landsomfattende undersøkelse som bekreftet det, så vi at forskjeller mellom fattig og rik var mye viktigere, folk var mye mer opptatt av det enn forskjeller mellom etniske grupper eller språkgrupper eller folk med ulik religion. Folk sto sammen om utfordringene i de kommunene. Man var opptatt av skole, helse og så videre, ikke hvilken etnisk gruppe man tilhører. Og når man ser, her ser man et av spørsmålene vi stilte, det gikk på vurdering av forholdene mellom de etniske gruppene i lokalsamfunn, i regionen og i Ukraina. Og her ser man andelen som svarer at de er svært gode eller gode. Nå må det sies at nesten alle de som ikke svarte svært gode eller gode, de sa verken eller. Så det var veldig, veldig få som sa at de var dårlige eller veldig dårlige. Og vi ser at det gjelder særlig da på lokalt nivå, at folk oppfatter at man lever sammen. Man har ofte levd sammen i århundrer, mens man kan ha en litt annen synspunkt når det gjelder i Ukraina som helhet. Men da mener man ofte at det er politikerne som skaper disse konfliktene, og ikke at egentlig mellom folk flest så er det gode forhold. Så helt til slutt, hvordan går veien videre? Vi ser et mye mer samlet Ukraina, men det er ikke bare krigen som har forårsaket dette. Dette har vært tegn i tiden helt siden 2014, siden Russland annekterte Krim og blandet seg inn og ble deltaker i konflikten og krigen i Øst-Ukraina i Donbass-området. Men jeg tror det kan være, og det er litt spekulasjon, for vi vet jo ikke hvordan dette ender, men jeg tror det kan være spenninger, det vil det sannsynligvis fortsette å være som det er i alle samfunn, og noe av det som kan bli interessant er å se om man er villig til å inngå kompromisser med Russland. Jeg tror de aller fleste, i hvert fall som svarer på spørreundersøkelser nå, er ikke villige til det. De mener at de har lidd så mye at de vil kjempe for seier. Og så ser vi også en annen spenning som kommer, kanskje, og det er at det er, i hvert fall dukker det opp på sosiale medier nå, at det er de som drar får ofte negative slengbemerkninger om at de forlater Ukraina. Så det kan bli, ikke sant, vi som er igjen, vi kjemper for landet vårt. Nå er jeg veldig, veldig ferdig, så alt avhenger av hvordan krigen utvikler seg. Så kan vi heller komme tilbake til dette i spørsmålsrunden. Tusen takk. Takk skal du ha, Audun. Du kan bli stående, og så ber jeg resten av innlederne, eller de to siste innlederne, å komme opp. Og så er det, som sagt, fortsatt mulig å sende inn spørsmål på SMS. Vi ber også de som sitter i salen om å brenne inne med spørsmål og sende dem på SMS de også. Jeg tror at jeg bare vil starte.
Tusen takk for tre veldig gode innledninger. Og et første spørsmål, det går til deg, Frode. Du har jo lang erfaring og har vært med I dette gamet lenge. Det noen erfaringer fra den forrige runden med midlertidig kollektiv beskyttelse som vi kan lære noe av I denne, som du har lyst til å trekke fram? Altså, vi har jo to erfaringer med midlertidig kollektiv beskyttelse. Det var Bosnia-krigen på tidlig 90-tall, og så var det Kosovo-krigen helt på slutten av 90-tallet. Og det var veldig to forskjellige situasjoner, I hvert fall endte veldig forskjellig, fordi at I den første så varte jo krigen en stund, og regjeringen besluttet jo da, I 96 var det vel, at alle som hadde kommet fra Bosnia til Norge skulle få bli. Så det ble et slags sånn generelt amnesti til alle som hadde kommet, selv om den kollektive beskyttelsen I utgangspunktet gikk ut. Når det gjelder Kosovo, så var det jo slik at den krigen varte veldig kort, og etter ett år, altså de fikk jo for ett år av gangen, og den ble da ikke videreført etter det første året, så da opphørte den kollektive beskyttelsen, og det førte jo til at en del søkte om asyl I Norge, og fikk da vurdert søknaden individuelt, men veldig mange reiste frivillig tilbake til Kosovo, jeg tror det var over halvparten som reiste frivillig tilbake, men det var en del som ble, eller forsøkte å bli, og noen ble også tvangsreturnert tilbake av politiet den gangen, så uten at jeg husker tallene på det, så det jo en Og hva som blir sammenligningen da fremover, det kommer jo helt an på hvordan dette forløper. Ikke sant? Hvor lenge varer dette? Hvordan ser Ukraina ut etter at denne krigen når denne krigen på et eller annet tidspunkt ferdig? Det vil jo være spørsmål som vil avgjøre hvordan dette blir håndtert I ettertid. Så det vanskelig å si liksom, hvordan denne situasjonen sammenligner seg med de to forrige. Ja. Jeg følger opp likevel helt kort, men altså hvis du skal trekke noen erfaringer med hvordan man skal kommunisere til flyktningene som kommer, om nettopp den balansen mellom midlertidig beskyttelse, integrering og mulig retur, hva er viktig å formidle da, og hvordan gjør dere det? Altså mitt inntrykk I hvert fall at de aller fleste som kommer nå til Norge så langt, har jo selv som en intensjon at de vil tilbake så fort som mulig. Det mitt inntrykk. Sånn at jeg tror ikke dette en problemstilling som settes på spissen her og nå. Så det slik at jeg tror at siden tidsperspektivet såpass usikkert, og siden det særlig fordi det så mange barn blant de som kommer, så det I hvert fall viktig at de som kommer får en mest mulig normal tilværelse. Altså at de blir får en tilknytning til et lokalsamfunn, at barna får gå på skole, ikke minst, fordi det må de jo gjøre hvis dette varer mer enn bare noen uker og måneder, og det gjør det helt sikkert. Slik at vi må jo vareta på en måte det at, særlig det forholdet veldig mange barn, og så må vi jo, også på grunn av usikkerheten, prøve å legge til rette for at flest mulig kommer I en eller annen form for aktivitet, arbeid, kommer inn I norske lokalsamfunn. Det kan jo tenkes at det blir her en stund. Men samtidig så tror jeg ikke at vi trenger å minne dem om at de kanskje skal tilbake. Det tror jeg de veldig smertelig klar over selv, at de har det som intensjon I dag. Og så kan det jo tenkes at den intensjonen endrer seg avhengig av lengden på krigen og hva som møter dem når den ferdig. Nytt spørsmål. Egentlig både til Guri og Anne. Fordi nå har vi jo fått høre en del om det ukrainske samfunnet, om migrasjonsprosessene derfra historisk sett, og også hvordan samfunnet organisert I dag. Og jeg har jo lest mer om Ukraina nå enn det jeg har gjort på noensinne, bare på noen dager, men det jeg sitter igjen med egentlig at jeg lurer litt på hva er de største likhetene og hva de største forskjellene mellom det norske samfunnet og det ukrainske samfunnet. Har du lyst til å starte, Odne? Ja, ukrainske... Det ganske mange likheter, også fordi vi begge unge stater. Vi forholdsvis Norge, da. Men det sterk frihets... sterke frihetsytringer om at vi en egen nasjon. Vi har vært under andre imperier eller land, da. Men ønsket om at vi kan forme vårt eget samfunn, det opplever jeg veldig sterkt. Og så det også at det
ganske lik organisering nå av at kommunene har veldig stort ansvar for ulike tjenester, sånn at skole, en del helsetjenester og så videre, sånn at de vil kjenne igjen på en måte det norske systemet. Vi så at Ukraina, hvordan de har altså offentlig fordeling av ansvarsområder mellom ulike nivåer, det minner ganske mye om vårt, sånn at de vil kjenne seg igjen i det norske kommunesystemet nå, tror jeg. Det er noen bare stikkord. Ja, Guri. Så jeg kan ta og de to likhetene. Jeg tenker en av de tingene som kanskje er ganske forskjellig, eller som jeg opplever at mange fra Ukraina reagerer på når de kommer til Skandinavia, da, er at vi har et samfunn som er ganske konformt og ganske regelstyrt, og vi er ganske sånn, vi følger mer enn vi er klar over, tror jeg, kanskje. Er vi glad i at folk følger reglene rundt oss? På grunn av på en måte, reform og svake parlamenter, og sånn, så har det jo ofte vært ukrainske samfunnet gjerne har regler som ikke som motsier hverandre, at man kan velge hvilke regler man skal følge nesten. Det er mer aksept for at man finner løsninger, man snakker med folk, og så har du denne voldsomme korrupsjonen i tillegg, som er så stor at, og så vanlig at man betaler litt, og så man betaler litt ekstra for å få litt ekstra hjelp her, og man betaler litt ekstra for å få litt, så man har en annen måte å forholde seg til det offentlige på, som mange ukrainere nok opplever som frustrerende og rigid i Norge, dette her med at vi, sånn gjør vi det, dette er måten det skal gjøres på, og så finnes det ingen utveier rundt. Så det er en klar forskjell. Ja, du, følg opp på det der, fordi vil de som nå kommer fra Ukraina og som skal manøvrere i det norske institusjonelle systemet, vil de ha tillit til institusjonene gitt det nivået på korrupsjon som dere beskriver i Ukraina? Ja, det er et stort spørsmål. Jeg tror i utgangspunktet ja. Jeg tror, for det første så tror jeg det er en veldig stor takknemlighet for at man kan komme og få støtte i et annet land, at de opplever det som kanskje det aller, aller viktigste. Og så tror jeg generelt at ja, de har høyere tillit til lokale myndigheter enn til de har til de høyeste politiske institusjonene i sitt eget land. Sånn at det å møte offentlig tjenesteapparat, det tror jeg ikke vil by på de aller største problemene. Nei. Og ikke minst fordi at jeg tenker at man, altså i Ukraina, så man, folk er veldig definitivt å stole på, og så er det ingen få steder jeg har møtt, vet, kanskje også fordi at systemene ikke fungerer, så er de personlige relasjonene så viktige. Så det å ha tillit til de enkeltmenneskene som du møter ansikt til ansikt i de relasjoner du har, det tror jeg ikke vil være noe problem i det hele tatt. Og så vil de kanskje ikke ha fullt så stor tillit, eller vil ta tid å bygge opp og forstå hvorvidt man kan stole på parlament og regjeringen og UDI, ikke minst. Og de institusjonene, men de personlige, direkte relasjonene, tror jeg nok skal gå ganske fint. Plukk opp litt det med de direkte og personlige relasjonene, for du var også inne på det, Ådne, i innlegget ditt. Du sa at folk mobiliserer i Ukraina under kriser. Mm. Voldsomt. Mm. Er det overførbart? Kan vi på en måte legge til rette for det også blant de flyktningene som nå kommer fra Ukraina til Norge, og bruke den ressursen det åpenbart er? Ja, det synes jeg er et veldig godt spørsmål, og ja, absolutt. Og de jeg har møtt noen ukrainere som har kommet til Norge, de er veldig opptatt av hva kan de gjøre nå for Ukraina, altså, og for ukrainere. Og jeg tror det er lurt at vi ikke, altså vi snakker veldig mye om flyktningene som kommer hit, men vi skal ikke glemme heller de mange som bor i Ukraina, som kanskje er de som trenger mest hjelp, og la ukrainere her få anledning til å hjelpe ukrainere også hjemme. Det tror jeg er kjempeviktig. Så har vi fått også et spørsmål her fra salen. Ja, det har vært kommet på en spørsmål. Ja. Så spørsmålet er, innlærerne har ikke tematisert religion, men vi har hørt en del i media om religions betydning både for fiendebilder, for motivasjon i nødhjelpsarbeidet og for håp og trøst. Hvilken kunnskap har vi om religion, livssyn i Ukraina? I Ukraina så har man særlig tre store kirkesamfunn. Du har den ukrainske ortodokse kirken som nå er blitt selvstendig, og så har du den ortodokse kirken som fortsatt er en del av Moskva-patriarkatet, og så har du gresk-katolske kirke i vest.
som er en egen, ja, egen kirke. Den ortodoxe russiske kirken, den, der er det veldig mange nå som, av de kirkesamfunnene som ønsker å trekke seg ut av dette Moskva-patriarkatet, for de ser at de kan ikke, også russiske metropolit og så videre har tatt et veldig sterkt standpunkt for Putin i konflikten, og det kan, er det veldig mange som synes det er vanskelig å leve med. Så ja, det er spenninger der også, men jeg tror også der i dagliglivet, i lokalsamfunn, så har ikke det så veldig stor betydning. Noen steder kanskje litt, men ikke så voldsomt. Og så kan vi også legge til at altså deler av Ukraina er ganske sekulært, og ikke har så sterkt forhold til kirken, men den gresk-katolske kirken, som man finner i vest, er jo en veldig konservativ religion, blant annet hvor skilsmisse ikke blir godkjent, men bare i veldig få tilfeller. Så, den, så det kan også være en del ganske religiøse, med konservative religiøse praksiser blant ukrainerne. Da var det så mye vi rakk i denne første bolken. Jeg mistenker at vi kommer til å få høre mer fra alle disse tre dyktige innlederne i ukene og månedene som kommer. Nå går vi over med, til en liten kaffepause. Det er mulig å hente seg noen forfriskninger og litt påfyll ute i resepsjonsområdet her. Og så er vi tilbake til bolk nummer to, klokken 9:55. Og her er vi på minuttet.
Fremdeles ikke? Der kom han på. Nydelig. Ja, vi husker alle 2015 og den såkalte da flyktningkrisen vi hadde da, når antallet flyktninger som kom til Norge gikk kraftig opp. Kommuner i hele Norge mobiliserte, og flyktninger ble bosatt i nesten alle kommuner rundt omkring i landet. Og kommunene la til rette for at disse flyktningene som kom skulle få et kvalifiseringstilbud og et integreringstilbud. Og så i årene etter så har antallet flyktninger gått kraftig ned. Kommunene har måttet omstille seg. Mange kommuner har fått nei når de har tilbudt seg å bosette flyktninger. Og så har de måttet redusere antall stillinger i alle deler av integreringsarbeidet. Og så nå må kommunene igjen omstille seg for å ta imot flere flyktninger. I tillegg så er flyktningene som kommer nå, de skiller seg på flere områder fra flyktningene som kom i 2015. Både med tanke på hva slags beskyttelse de får, alderssammensetning og hva slags kompetanse de har med seg. Og i denne delen av programmet så spør vi hva kommunene og andre involverte aktører trenger å tenke på når de nå skal ta imot flyktninger. Og til å gjøre det så har vi fått med oss fire svært velinformerte og kompetente personer som kan belyse dette fra ulike perspektiv. Og først ut så har vi leder for Integrerings- og mangfoldsdirektoratet, Libe Ribamoen. Integrerings- og mangfoldsdirektoratet, det de som forvalter mange ulike oppgaver overfor flyktningene som kommer til Norge. Og de samarbeider blant annet tett med kommuner og andre statlige etater for å få på plass gode systemer knyttet til bosetting, kvalifisering og integrering. I disse dager så vet vi at dere har det ekstremt hektisk med å få på plass disse systemene for å kunne bosette mange tusen ukrainske flyktninger de neste ukene. Og derfor så er vi veldig glad for at du kunne ta deg tid til å komme hit til oss i dag, Libe Ribamoen, og fortelle litt om hvordan dere jobber nå, og hvilke utfordringer og løsninger dere ser for dere når dere skal ivareta de ukrainske flyktningene. Ordet ditt. Det er mulighet til å stille spørsmål. Moen skal dra like etter innlegget sitt, så er det mulighet for å komme ett eller to spørsmål. Så vi sender dere inn på telefonnummer her, så skal vi se om vi får mulighet til å svare på det. Takk. Trenger en mikk? Nei. Bruker den som er det. Hei alle sammen. I den situasjonen vi står i nå, så er jo noe av det viktigste vi kan gjøre for mennesker som flykter fra krig, er å gi dem et trygt sted å bo og leve. Vi må gi dem muligheten til arbeid, gå på skole, barnehage og studere. Og ikke minst også bidra. Samtidig så legger vi jo til grunn at de aller fleste flyktninger har et sterkt ønske om å kunne vende tilbake til hjemlandet sitt når det kan skje i trygghet. Så denne tosidigheten, rask og god integrering, samtidig som vi åpner for at flyktningene en dag kan returnere til et fritt Ukraina, må vi hele tiden ha med oss. Vi vet ikke hvor lenge krigen i Ukraina vil vare. Vi vet heller ikke sikkert hvor mange som vil komme til Norge, eller hvor lenge de vil bli. Men vi er nødt til å planlegge for at flyktningene blir en stund, og vi må ta høyde for at det kan komme et stort antall. Vi i Integrerings- og mangfoldsdirektoratet vi har ansvar for bosetting av den enkelte flyktning. Først så registrerer politiet sakene, så fatter UDI, selv om denne gruppen gis kollektiv beskyttelse, så må likevel UDI fatte enkeltvedtak. Det gjøres langt raskere, det har sikkert Frode Forfang også sagt noe om, men det må da gjøres individuelt vedtak, og så må man gå gjennom en forenklet kartlegging i mottak. Når det er gjennomført, så er det da vår tur. For to uker siden så sendte IMDi da ut en anmodning til alle landets kommuner om å bosette 35 000 flyktninger. Det tallet er basert på BGUs siste prognoser. I den anmodningen så har vi helt sett bort fra de vanlige prosesser som vi pleier å gjennomføre når vi bosetter. Vi har også sett bort fra de kriteriene som vi til vanlig bruker i bosettingsarbeidet. Det har vi gjort fordi vi ønsker raskt å få på plass flere bosettingsplasser i kommunene. Så kommunene har frist til 31. mars,
med å gi tilbakemelding til IMDi på, på de anmodningene som da sendt ut. Så det jo sånn at kommunenes evne til å bygge opp sin bosettingskapasitet og hvor raskt de kan begynne å ta imot flyktningene, det vil ha en avgjørende betydning for hvor raskt bosettingen vil gå. Og da vil jeg minne dere om at Norge har aldri bosatt flere enn litt over 15 000 flyktninger i løpet av et helt år. Det sier noe om hvilke utfordringer som kommunene vil stå overfor. Nå det sånn at bosettingsmodellen jo basert på frivillighet, og det et finmasket samarbeid mellom kommune og stat, blant annet i Nasjonalt utvalg for bosetting og mottaksetablering, hvor det fem fra kommunesiden og fem fra statens side, som spiller en helt avgjørende rolle i den bosettingsmodellen som vi til vanlig bruker. De siste årene så det jo færre kommuner som har blitt bedt om å bosette, fordi det har kommet færre flyktninger som har da hatt grunnlag for bosetting. Så det vel litt over 200 kommuner som da siden 2016 har blitt bedt om å bosette. Nå så ber vi da alle 356 kommuner i Norge om å bosette. Det betyr at det en del kommuner som ikke har bosatt de senere årene, som nå skal bosette. Noen kommuner, særlig de etablerte bosettingskommunene og de litt større kommunene, har jo kapasitet og kompetanse og står nok klarere til å ta imot flyktninger fra Ukraina. Kommuner som ikke har bosatt kan stå i en situasjon hvor de ikke har en flyktningtjeneste, de har ikke tilgjengelig bolig, de har ikke det tjenesteapparatet som helt avgjørende når man da skal bosettes og starte livene sine. En utfordring i bosettingsarbeidet jo at kommunene har behov for forutsigbarhet. Og jeg har jo forståelse for at kommunene ønsker den forutsigbarheten for blant annet å kunne oppskalere da det tjenestetilbudet som nødvendig, og også for å skaffe boliger. Så det sånn at kommunene får jo finansiert bosetting av flyktninger gjennom integreringstilskudd, som et tilskudd som gis over fem år, og som skal dekke de gjennomsnittlige kostnadene ved bosetting. I tillegg så har regjeringen nå nylig vedtatt å foreslå en kompensasjonsordning for utgifter som kommunene har hatt til å bygge opp kapasitet i tilfelle flyktningene uteblir. Det for å skape større trygghet for kommunene som nå sier seg villige til å bosette. Det jo slik at ukrainere som gis kollektiv beskyttelse, de gis også automatisk arbeidstillatelse fra dag 1. Vi har opplevd både organisasjoner og bedrifter og virksomheter som har meldt inn til oss at de ønsker å tilby arbeid og praksisplasser. Og det veldig bra. Men samtidig så det viktig at det skjer i overensstemmelse med regler i arbeidslivet. Vi ønsker ikke sosial dumping, og det må være klare standarder for lønns- og arbeidsvilkår. IMDi og Avdir, vi utarbeider i fellesskap en veileder til kommunene for å bidra til at de som har mulighet og ønske om det, kommer direkte ut i arbeid når de blir bosatt. Så har vi en antakelse basert på kunnskap om Ukraina, at en god del vil ha formell utdanning, yrkeserfaring med seg til Norge. Men vi vet ikke helt hvor det nivået ligger, og jeg minner om at i 2015 så trodde man at syrere ville representerer yrkesgrupper som leger, ingeniører og så videre. Og det viste seg å ikke holde stikk at utdanningsnivået lå ganske på et gjennomsnitt av hva da andre flyktninggrupper representerer.
Men vi har en forhåpning og tro om at det en del som vil ha med seg både utdanning og yrkeserfaring til Norge. Så det nå satt ned en hurtigarbeidende arbeidsgruppe som består av IMDi, Avdir og partene i arbeidslivet, som skal gi veiledning om fleksibel bruk av et eget hurtigspor. I dag så har jo bosatte flyktninger rett og plikt til introduksjonsprogram. Vi har en ny integreringslov som gir en større grad av fleksibilitet. Det betyr at det vil være enklere å ta i bruk også et hurtigspor. Så det sannsynligvis også flere som vil trenge et lengre løp. Helseutfordringer og omsorgsansvar, en krevende livssituasjon og uavklart familiesituasjon kan bety at det kan påvirke progresjon og motivasjon og muligheter for korte løp, slik at vi må også ha det med i betraktning. Så avslutningsvis så vil jeg bare peke på to utfordringer. For det første at integreringsloven og introduksjonsprogrammet er rettet mot at flyktningene skal permanent bli i landet, og dermed så det lagt opp til et ganske langvarig løp som ikke nødvendigvis tilpasset den gruppa som kommer nå. For det andre så utfordres integreringsfeltet og integreringsloven av at det kommer så mange. Det mange krav og tidsfrister i de ulike sektormyndigheters arbeid med flyktninger som nå utfordres. Det vil bli lagt fram et lovforslag for Stortinget etter påske, høringen kommer før påske, som nettopp skal rette seg mot forenklinger. Og jeg tror at i den situasjonen som vi nå befinner oss i, og det tar litt tid, så må vi tenke utenfor boksen og utenfor vante veier for at vi skal greie å finne gode og fleksible løsninger som tar vare på de flyktningene som kommer fra Ukraina, uansett om de blir her kort eller om de blir her lenge. Tusen takk. Takk. Det et spørsmål eller to fra... Hvis du skulle gå før debatten, skulle du ikke? Jo, Frode Forfanger, jeg ble... Her nå får 5 minutter siden innkalt til møte med våre respektive departementer for noen avklaringer. Sånn. Jeg tar et spørsmål fra meg selv først, det bare sånn helt avklaring, for du snakker jo om det store dilemmaet. Sant? Skal de, og så tenker jeg på vegne av de fra Kommune-Norge som følger med på i dag, sant? De på midlertidig beskyttelse, men skal de følge ordinære? Og men kommunene forpliktet til å gi et opplæringsløp innen 3 måneder, eller starte et kvalifiseringsløp for dem. Skal de følge ordinære rutiner, eller skal man tenke annerledes for denne gruppen? Det har man jo til vurdering. Da. Noen av dere har sikkert fått med også at KS har spilt inn forslag om at det en del tidsfrister og løp som kommunene bør gis unntak fra. I den midlertidige loven så vil man jo også behandle de spørsmålene om det skal være da endringer i det etablerte løpet slik vi kjenner det. Okay. Så det ikke bestemt enda, rett og slett? Det ikke bestemt enda. Takk. Har det kommet noen spørsmål på SMS? Ja, det har kommet veldig mange spørsmål på SMS. Så jeg tenker at vi kan oppsummere de med altså at hovedspørsmålene som på en måte kommer om det tenkt noe fra IMDis side om kompensasjon til kommunene og om opplæring til de kommunene som ikke har bosatt i det siste, før man nå skal begynne på denne jobben. Ja, til det siste så planlegger vi å invitere alle kommuner som ikke har bosatt de senere årene til et felles møte, nettopp for å lytte ut hva de har behov for av veiledning og opplæring og informasjonsmateriell. Det ligger også veldig mye på imdi.no. Den nettsiden oppdateres hyppig, slik at kommunene vil finne veldig mye nyttig informasjon der. Når det gjelder kompensasjon, så var jo det et av mine poenger at regjeringen har foreslått en kompensasjonsordning for kommuner som bygger opp tjenesteapparat og som ikke får flyktninger til bosetting. De har foreslått at de får en sum som da kompensasjon for eventuelt frafall av
bosetting. Bare det spørsmålet vi tar. Da må vi nesten gå videre. Takk for at du tok deg tid til å komme, og lykke til med neste møte. Da skal vi gi ordet til Hanne Kavli. Kavli er forskningssjef her på FAFO, og hun har skrevet blant annet doktoravhandling om arbeidsmarkedsintegrering blant innvandrerkvinner. Og hun leder for tiden et stort forskningsprosjekt om velferdsstatens institusjoner og hvordan de påvirker tillit i innvandrerbefolkningen. Og i dag så skal hun snakke om integreringspolitikken som føres om for nyankomne flyktninger i integreringsprogrammet. Og dette er et tema som hun har fulgt i snart 20 år, og som hun er en av de som har skrevet mest om i Norge antageligvis. Vær så god, Hanne, ordet ditt. Tusen takk, Kåre. 20 år, ja. Jammen, tiden går. IMDi og Libe har snakket om hva slags tilbud flyktningene får akkurat nå. Og det handler selvsagt mye om det akutte mottaks- og bosettingsarbeidet, og det er viktig. Men flyktningene, de skal jo også bosettes i kommunene. Og selv om det per i dag er vanskelig å si hvor lenge oppholdet i Norge vil være for de som kommer, så må vi regne med at mange vil trenge hjelp til å skaffe bolig, de vil trenge inntektssikring, og dermed så vil de både ha rett og plikt til introduksjonsprogram. Og det er det jeg skal snakke litt om på mine 10 minutter. Jeg skal si litt om hva introduksjonsprogrammet er, hva slags tilbud som kan være aktuelt for flyktninger fra Ukraina innenfor rammen av dette programmet som det er laget. Og til sist så vil jeg peke på 3 utfordringer som kan oppstå i den forbindelse. Først litt om integreringslovens formål. Formålet med integreringsloven, det er at innvandrere skal komme raskt i gang med å bli en del av det norske samfunnet. Loven skal bidra til at innvandrere får gode norskkunnskaper, blir kjent med norsk samfunnsliv, får formelle kvalifikasjoner og en varig tilknytning til arbeidslivet. Og et helt sentralt virkemiddel for å oppnå dette, det er introduksjonsprogrammet for nyankomne flyktninger og innvandrere. Og hva er introduksjonsprogrammet? Eller hva rommer det? Og dette kunne jeg snakket mye om, det skal jeg ikke gjøre, men jeg skal ta dere gjennom noen hovedelementer. Mange vil kjenne dette godt, men for andre vil det være nytt. For flyktninger så omfatter introduksjonsprogrammet både rettigheter og plikter. Rettighetene, de handler om en rett til opplæring og oppfølging, og om en inntektssikring, noe å leve av i selve programperioden. Pliktene handler om å følge de avtalene som gjøres om aktiviteter i programmet, om å delta på den opplæringen som man får tilbud om. Deltakerne i programmet får også en såkalt introduksjonsstønad på røffelig 200 000 kroner per år. Den er skattbar, og den skiller seg fra sosialhjelp ved at den ikke er behovsprøvd. Den er dessuten direkte knyttet til deltakelse i kvalifisering. Og ved fravær som ikke er i tråd med regelverket og de avtalene som er gjort om deltakelse, så trekkes det i stønaden krone for krone. Kommunene får på sin side et integreringstilskudd fra staten for å etablere og drive introduksjonsprogram for de flyktningene som de tar imot. Dette er et tilskudd som de får per flyktning. Innholdet. Selve innholdet i introduksjonsprogrammet, det kan variere mye, og ofte så tenker man på det som en type program, men det er det ikke, det er en ramme. Selve innholdet, det kan variere mye, både mellom deltakere, avhengig av deres ulike behov, og mellom kommuner, avhengig av hva slags deltakere de har, og hva slags program de har klart å stable på beina. Innholdet i programmet skal imidlertid tilpasses den utdanningen og den kompetansen som flyktningene har med seg når de kommer til Norge. Men den skal også tilpasses flyktningenes helsesituasjon og livssituasjon for øvrig. Det skal være mye rom for tilrettelegging i programmet. Rundt 60% av deltakerne i programmet er i arbeid eller utdanning omtrent 1 år etter at de er ferdig med programmet. Men resultatene varierer mye mellom ulike kategorier av deltakere, og en helt sentral kilde til variasjon i de resultatene som vi kan måle gjennom statistikken, det handler om utdanningsnivå.
Det er vesentlig høyere overgang til arbeid, eller det er flere som får jobb, eller som starter i et videre utdanningsløp, blant de som har formell kompetanse med seg i bagasjen når de kommer, enn blant de som kommer for eksempel bare med grunnskole, eller ofte også mindre enn det. Og dette er noe av bakgrunnen for at det ble innført større forskjeller i programtid da ny integreringslov ble vedtatt og innført fra 1. januar i fjor. Tidligere så hadde alle omtrent 2 år, og nå er det åpnet for lengeløp, altså såkalte hurtigspor som kan vare fra mellom 3 til 12 måneder. Så oppsummert så kan introduksjonsprogrammet se ganske ulikt ut, avhengig av hvilke behov flyktningene har. Og hvem er det som kommer fra Ukraina, og hva kan det si oss om hva slags program de vil få? Og her har vi allerede hørt en del, så jeg skal ikke bruke mye tid på det, men som vi har vært inne på før, så gjelder det først og fremst kvinner og barn. I tillegg så kommer kvinnene og mødrene, de kommer uten partner. Det er også et viktig element når man skal planlegge et introduksjonsprogram. Samtidig så er, eller mye tyder på, at utdanningsnivået i Ukraina er høyt, og en stor andel vil ha videregående eller høyere utdanning. Og til sammenligning, i den forrige perioden som Libe var inne på, da Norge tok imot mange flyktninger i 2015 og i 2016, så viser estimatene i etterkant at 70% enten ikke hadde noen utdanning i det hele tatt, eller bare grunnskole. Det er en stor forskjell i hvordan man tilrettelegger for opplæring og oppfølging. En annen forskjell er, som Guri nevnte, at Ukraina er et land med relativt lave fødselstall. Det har betydning når det kommer kvinner, rett og slett fordi kvinners aktivitet i ganske stor grad også betinges av at de har tilsyn og oppfølging for barna sine. Og vi har hørt at mange av barna er unge. Det betyr at her er det en del som må være på plass før mødrene kan komme i gang med kvalifisering. Så basert på det vi vet om Ukraina, så tegner det seg altså et bilde av en ganske ressurssterk gruppe, der mange vil ha med seg utdanning og arbeidserfaring når de kommer. Men det krever noe annet fra kommunen enn når flertallet mangler utdanning. Samtidig så skal vi huske på at dette er flyktninger. De har måttet reise raskt, de kommer med barna sine, og de har foreløpig bare fått midlertidig beskyttelse. Det bærer med seg et dilemma både for flyktningene og for apparatet rundt. Skal man gå fullt og helt innenfor integreringssporet, eller tenke retur samtidig? Jeg legger akkurat det spørsmålet til side her, og vender heller tilbake til det som allerede har vært nevnt, nemlig at introduksjonsprogrammet fra og med i fjor kan gjennomføres raskere enn det som har vært vanlig tidligere. Denne muligheten er laget først og fremst for de som har gjennomført videregående skole fra hjemlandet, og som man regner med trenger kortere tid for å lære det de trenger for å greie seg på egenhånd i Norge. I disse løpene er det mye som skal på plass på kort tid, dersom man skal følge gullstandarden i introduksjonsprogrammet. Det omfatter kompetansekartlegging, karriereveiledning, en integreringsplan, norskopplæring, samfunnskunnskap, et nytt kurs som heter livsmestring i nytt land, familieveiledning og annet såkalt arbeids- eller utdanningsrettede tiltak. I tillegg så skal kommunene få på plass et tilbud om en relativt intensiv norskopplæring, jobbe med å bruke arbeidslivet som læringsarena, matche flyktningene med aktuelle arbeidsplasser, og dessuten skru sammen en del av de samarbeidene de allerede har etablert på litt nye måter for at det skal funke i denne nye konteksten. Og jeg skal avslutte med å peke på 3 utfordringer i den jobben som da må gjøres. For det første så må tilbudet om de raske sporene etableres i kommunene. Introduksjonsprogrammet er på mange vis en kasse med mange byggeklosser som kan settes sammen på ganske ulike måter. Muligheten til å lage kortere løp har vært på plass en stund, men etter at den muligheten kom, så har jo, som vi har hørt, bosettingstrykket i kommunene vært relativt lavt, og det betyr at det er ikke så mange som har fått etablert en god praksis med denne måten å jobbe på enn så lenge. I tillegg så må tilbudet dimensjoneres. Hvor mange skal det planlegges for? Et av anslagene er, som vi har hørt, at det vil komme 35 000 flyktninger i år. Og for å levere et godt program så må dermed kapasiteten i kommunene bygges opp.
Det vil likevel ta tid å eskalere opp innsatsen på det nivået det her snakk om, og spørsmålet da hvordan man løser oppgavene i mellomtiden. Og for det tredje, så handler gode integreringstilbud om individuell tilpassning. Det gjør det alltid. Det har det gjort før, det gjør det fortsatt. Om et program skal være kort eller langt, så må det ta utgangspunkt i den enkelte deltakeren og hennes situasjon. Men for de korte tilbudene så er det spesielt viktig at tilbudet og programmet på plass fra start. Vi vet også at siden det kommer kvinner og barn, så vil det være helt sentralt at apparatet rundt ungene fungerer så godt som mulig når mødrene skal ut i kvalifisering. Samtidig så åpner det seg flere muligheter når det kommer mange flyktninger på en gang. For å lage et tilbud for eksempel om norskopplæring, så er det nødvendig at det et visst volum på de som trenger en bestemt type tilbud. Er det en eller to som trenger tilbudet, så gir det mindre mening å etablere det enn om det kommer mange. Så når det nå kommer mange, så må vi regne med at både motivasjonen og kanskje også muligheten for å etablere de tilbudene som trengs blir større. Det ligger også noen muligheter i kjølvannet pandemien. Mange av kommunene omstilte seg raskt og fikk på plass ulike digitale løsninger for flyktninger. En bekymring da var at rent digitale løsninger var krevende for flyktninger som har gått lite på skole. Nå er det en annen gruppe flyktninger som antagelig kan dra større nytte av nettopp digitale løsninger som gir en fleksibilitet. Jeg skal gå inn for landing. Vi på rett vei? Integreringspolitikken har alltid måttet tilpasse seg både hvor mange flyktninger som kommer, hvor raskt de kommer, og ikke minst hvem som kommer. Nå vi i en situasjon der det kan komme flere enn noensinne, og de kan komme på svært kort tid, og med en bakgrunn som skiller seg fra bakgrunnen til de siste gruppene av flyktninger vi har tatt imot. Integreringsloven som ble innført i fjor har åpnet for større differensiering i introduksjonsprogrammet. Spørsmålet om den fleksibel nok til å møte de behovene som nå oppstår i kjølvannet av krigen i Ukraina, eller om den allerede moden for revisjon. Takk. Jeg mener om at det mulig å stille spørsmål, og det det også dere i salen. Da. Jeg minner om at det mulig å stille spørsmål. Også dere som i salen, av effektivitetsgrunner, så vil vi gjerne at dere også sender inn spørsmål på sms hvis dere har det. Så nummeret skal vi se om vi får det opp her i to sekunder, så dere kan skrive det ned. 469-10-718. 469-10-718. Så hvis dere har spørsmål til innlederne som her nå, så samler vi de opp, og så velger vi ut så mange som mulig å stille til panelet etterpå. Da går vi videre. Flyktningene. Vi har alle sett grusomme bilder fra krigen i Ukraina de siste ukene. Og jeg tror vi alle føler med flyktningene som har forlatt byene sine og hjemmene sine. Kvinner og barn som sier farvel til sønner og fedre som har blitt igjen. Når vi tar imot disse flyktningene, så det viktig at vi tar hensyn til hvordan disse hendelsene påvirker menneskene som kommer. Og for å snakke om dette, så har vi vært så heldige at vi har fått med oss en av Norges fremste eksperter på flyktninger og psykisk helse. Nora Sveås psykolog og professor ved Psykologisk institutt ved Universitetet i Oslo. Hun forsker på flyktninger, menneskerettighetsbrudd og psykologiske konsekvenser av tortur og vold. Takk, og ordet ditt. Tusen takk, og takk for invitasjonen. Og jeg har lyst til å bare starte opp med å si at jeg synes dette veldig tøft å snakke om. Og jeg kjenner at det går rett i hjerteroten. Fordi nok en gang så ser vi millioner av mennesker som drives på flukt. Vi ser mennesker, nok en gang det sivilbefolkning som rammes med bomber og skyting. Vi ser byer, kulturminner som bombes i stykker. Og jeg synes dette det er nesten uvirkelig at det skal skje nok en gang. Og denne gangen, som flere ganger sagt, rykker vi er noe nærmere, og vi vil kanskje stå på en annen måte opp i denne konflikten.
Men jeg har lyst til å si et par ting, for vi snakker ofte om at nå kommer det mange barn og kvinner. Jeg har lett denne fluktkatastrofen preges av det. Ja, den gjør det. Men vi skal ikke glemme at av de nær 6 millioner syriske flyktninger så er halvparten barn. Men de kommer ikke til Norge. Nå kommer det folk til Norge, og derfor må vi være, og det kommer mange barn til Norge. Så jeg tenker at vi har et særlig ansvar for å legge forholdene godt til rette og ta dem imot. Og det vi vil sikkert høre mer om, om skole og opplæring. Og jeg tror det å kunne tilby barn gode skolemuligheter veldig tidlig, eller barnehager, er viktigere enn noe annet. Vi snakker ofte om at folk vil tilbake. De av oss som jobbet med chilenske flyktninger på 70-tallet vil kunne huske at ingen trodde at Pinochet kom til å sitte lenge. Han var så gæren og kom av gårde inn så brått at ingen tenkte at dette kunne vare lenge. Og da, og de av oss sånn, mellom oss, sa vi ofte at den dagen chilenerne valgte å tømme koffertene sine, ja, da var det liksom første skritt inn i integreringen. Så flyktninger ønsker å vende tilbake, det tror jeg de alltid har gjort. Og vi skal være veldig åpne for å ta de samtalene med de som er her også nå, for vi må også håpe, og jeg håper, og jeg tror alle vi håper, at dette vil skje så fort som mulig. Tilbake. Jeg kommer til å si litt, først litt sånn alminneligheter om det med å bli tatt imot, så kommer jeg til å si noen ord om dette med de belastningene som de utsettes for, litt om dette med helseundersøkelse, og så noen ord om kompetanse, og jeg er blitt bedt om å bli påminnet tiden. Jeg tror det er viktig denne stunden her at de som nå kommer må møte et godt organisert opplegg hvor folk vet litt hva de kan gjøre. Jeg tror informasjon er helt avgjørende for de som kommer å kunne gi så god informasjon som overhovedet mulig, både om hvor de er, hva de kan forvente selv når vi ikke... det må kreves av oss at vi vet hva som skal skje med dem nå disse første ukene og månedene. Vi snakker om forutsigbarhet i kommunene, og jeg er veldig opptatt av forutsigbarhet også i livene til de som kommer, for de har levd med mye uforutsigbarhet i tiden som har vært. Og jeg tror det siste som jeg vil løfte frem veldig tydelig er dette med tilgang på internett. For de som kommer vil hele veien være opptatt av hva skjer hjemme, og mange vet jeg sover omtrent ikke noen ting, for de må i hvert fall sjekke, er det noe tegn på at noen har vært aktive på noe sosialt medie i løpet av de siste timene? Det betyr i hvert fall at de lever. Slik at tilgang på internett er kjempeviktig i denne situasjonen. Og folk må bli møtt av raushet, vennlighet og respekt. Det ser vi jo sannsynligvis skjer rundt omkring, og vi håper også at det varer, at det ikke er nå som det er umiddelbart, og så dabber det litt av. Denne vennligheten, imøtekommenheten og respekten må vare gjennom hele den tiden de er her. Og jeg vil også si at folk må møtes av hjelpere som har en viss opplæring i psykisk førstehjelp, psykologisk førstehjelp, kunne gi litt gode råd, kanskje enkle øvelser, noe som kan hjelpe dem i en akutt situasjon, når de helt nødvendigvis vil komme til å kjenne både angst, uro, fortvilelse, søvnproblemer og så videre. Så jeg skal komme litt tilbake igjen til dette. Vi skal ikke undervurdere de belastningene folk har vært utsatt for når de kommer hit, men vi skal heller ikke overvurdere den hjelpen de må ha. For veldig mange vil, så snart de overhovedet vil kunne være i stand til det, vil komme ut, vil være ute i aktivitet, arbeid. Vi merker allerede hvordan ukrainere med sosialt engasjement melder seg på banen for å bidra, også for de som er igjen hjemme. Så aktivitet på forskjellige nivåer vil vi forvente at de både ber om og vil forvente å bli trukket inn i. Men som sagt, det har vært en del belastninger. Og vi skal ikke glemme at dette begynte ikke for 5 uker siden. Vi har hørt om konflikten som har vært over tid. Allerede før krigen startet, så var det nesten 2 millioner internflyktninger i Ukraina. Det betyr at noen av de som flykter i dag har flyktet før, i tillegg til de som flyktet for tidligere konflikter. Og mange har nok levd med en sånn følelse av at de har vært i en sånn prekrigsuro. Noen har levd med den uroen i seg i lang tid. Andre har valgt å skyve den fra seg og tenkt at den kommer ikke, det skjer ikke med oss, slik som vi veldig mange av oss har gjort her. Vi trodde ikke at det kunne skje. Så plutselig så skjer det. Og de mange utsettes for ualminnelig grove, brutale overgrep. Vi sitter jo selv, bilder og erfaringer. Vi sitter jo selv og ser ned når vi får disse bildene på skjermen, og tenk dere da for barn, unge, ungdom som vandrer rundt i gatene og ser det vi bare ser glimt av på skjermen. Så disse inntrykkene er voldsomme og brå, og de er konsentrert, så vi må være klare over at det setter sine alvorlige spor.
Vi skal heller aldri undervurdere den brå overgangen det i folks liv og gå fra et helt alminnelig liv som lærer, som dommer, som butikkansatt, til plutselig å være på flukt. Jeg snakket med en kollega på lørdag som sa at hun måtte reise fryktelig fort, og hun sa til andre, ha alt en liten bag med noe ekstra undertøy og noe, for du vet ikke når du må løpe. Hun sa jeg måtte velge mellom PC og to katter, og hun valgte kattene. Sånn at den brå overgangen i seg selv ganske belastende, og det må vi ikke glemme. Og tape adskillelsene, valgene som må ta, vi ser i dag hjerteskjærende scener med folk som tar avsked fra hverandre. Vi har i mange år noen av oss jobbet med dette med betydningen av familieadskillelse og familiegjenforening. Dette ser vi nå spille ut i stor grad, og vi er nødt til å være forberedt også på hva det kan bety når det gjelder konflikter i familien, adskillelser, valg som måtte tas og så videre. For de ganske mange, og noen av dem er ikke enkle, men de er også sikkert fylt med både vonde skyldfølelser og litt av hvert. Så det helseundersøkelse. Hva skal skje? I mange år har det eksistert noe som heter veileder for helsetjenester, for flyktninger, familiegjenforent og asylsøkere. Det heter et utmerket dokument. Det eneste problemet med det at de helseundersøkelsene som anbefalt, bortsett fra tuberkulosekontrollen, ikke lagt inn som noe som skal skje eller gjøres for alle, bare der det synes rimelig å ta disse helseundersøkelsene. I hvert fall ikke når det snakker om på kort tid. I disse dager utarbeides det et helsekartleggingsskjema, som i hvert fall mitt og mange andres forslag, bør brukes overfor alle for å kunne identifisere særlig sårbarhet og behov for hjelp. Og i de samtalene bør det også være spørsmål av typen, hva det du synes du trenger akkurat nå? Problemene er mange, hva viktig akkurat nå? Og samtidig at folk selv får anledning til å møte og stille spørsmål. Så vi mener, og det ikke meg som jobber med dette nå, for jeg har blitt pensjonist, men jeg har vært med på å se på skjema, men jeg synes det viktig nå at vi gjør dette til et fast del av mottakssystemet og mottaksapparatet når folk kommer nå. Til slutt, kompetanse. Vi har masse kompetanse i Norge på dette området. Vi har tatt imot flyktninger i haugevis av år, og det skjedde en enorm kompetanseøkning på 70-, 80-tallet, 90-tallet, når det gjaldt hva kan man om flyktninger. Vi har hatt runder med store mottak i perioder på 90-tallet, 2015, så folk kan veldig mye. Det som jeg tror utfordringen nå, å organisere tjenester slik at man får hentet frem igjen den kompetansen som At man lager rammer og organisering som gjør det mulig å utnytte og bruke den kompetansen som og det gjelder helt fra førstelinjenivå og helt opp. Vi har hatt mye kunnskap om flyktninger og mottak av flyktninger gjennom mange år. På grunn av de store endringene og på grunn av lave tall vet jo hva som har skjedd. Den kompetansen jeg vet ikke hvor den nå, satt på siden noen når det gjaldt erfaringer fra mottak. Mange gode, erfarne mottak. Og jeg håper at den kompetansen kan hentes frem igjen og brukes, og at det rammer for å bruke dem. Og jeg har lyst bare å minne om en liten ting, selv innenfor psykisk helsevern, spesialisthelsetjenesten, hvor hjelpere ofte sier at de tør ikke å gå i gang med de vanskelige tingene, ikke fordi de ikke kan det, men fordi de tror ikke at det rammer nok og tid nok til å gjennomføre det løpet som nødvendig. Dette ikke akseptabelt. Vi må ha fleksibilitet, vi må hente frem kunnskap, og vi må bruke den fornuftig. Og i tillegg, helt til slutt, så tror jeg kanskje at det nå en litt sånn intensiv kampanje, også for de som skal jobbe nært på flyktningene nå, at de kan få litt veiledning og oppfølging, også når det gjelder dette med, som jeg sa innledningsvis, litt korte hjelpetiltak, gode selvinstruksjoner, øvelser og så videre. Jeg snakket med en psykiater som sitter i bomberom i Ukraina og driver pusteøvelser og det som vi kaller for grounding-øvelser, altså litt å kjenne at kroppen faller litt i gulvet eller sitter trygt på bakken, når man i hodet bare angst og hjertet bobler som bare det. Det gjøres, og litt av disse tingene kan vi også forvente at våre hjelpere der ute på alle led av tjenestenivå kan gjøre. Tusen takk. Tusen takk for viktig og fint innlegg. Minner om telefonnummeret. Hvis dere har spørsmål, enten dere i salen eller dere hjemme, 469-10-718, så samler vi opp spørsmål, og så håper vi får tid til å stille etter hvert. Flyktningene som har kommet har vekket et stort engasjement i hele befolkningen, og det mange som ønsker å hjelpe de som kommer nå.
Men det kanskje særlig de ukrainske organisasjonene, og for så vidt russiske og østeuropeiske, som har mobilisert. Og derfor er vi veldig glad for å ha med oss Natalia Jeremejeva for å snakke om frivilliges rolle i møte med flyktningene. Jeremejeva kommer selv fra Ukraina og jobber som rådgiver for det europeiske Wergelandsenteret, hvor hun blant annet har jobbet med utdanningsreform i Ukraina. Hun har en mastergrad i både sosiologi og i sosialt arbeid, og skal da snakke for oss om frivillig sektor. Vær så god, ordet ditt. Tusen takk, Guri. Og takk for invitasjonen. Ja, uansett hvor lenge ukrainere som får kollektiv beskyttelse i Norge disse dager kommer til å bo her, er integrering veldig viktig for dem. Og integrering i seg selv, som vi har forstått, er en ganske komplisert begrep. Hver gang jeg pleier å snakke med innvandrere og spørre hvordan de forstår integrering, så er det veldig mange som fortsatt lurer på om de har gått integrert i Norge, til og med etter noen få år de har bodd her i landet. Og de fleste innvandrere tror at de selv har mest ansvar for sin vellykkede integrering. Men integrering har jo to hoveddimensjoner, og det er jo de mulighetene staten skaper for innvandrere for å være en del av det nye samfunnet som vi har hørt før, som eksempel er introduksjonsprogrammet. Og det er også den innsatsen innvandrere gjør selv for å bli med i fellesskapet. Og den tredje dimensjonen som glemmes veldig ofte er jo hvordan majoritetsbefolkningen tar imot innvandrere. Og her er ukrainere ganske heldige fordi de har blitt tatt imot veldig varmt av befolkningen både her i Norge og i andre europeiske land. Vi ser at staten har kommet med en del raske reaksjoner og ulike integreringstiltak, og nå er det på mange måter opp til selve ukrainere hvordan de kan gjøre sin beste for å bli godt integrert her i Norge. Har jeg slått den av? Ja, og nå når antall ukrainske flyktninger i Norge estimeres rundt 10.000, og det er litt over 6.000 som har blitt offisielt registrert i landet, så det kommer mange spørsmål fra ulike aktører angående ukrainske flyktninger som en gruppe og samfunnet de kommer fra. Og det er liksom, vi hadde en del presentasjoner som har svart på mange av disse spørsmålene, og til tross for mange bekymringer og usikkerhet, det finnes allerede ganske mye kunnskap allerede i Norge angående dette her. Og da jeg ser for meg selv tre hovedgrupper av aktører som kan på ulike måter bidra for å avklare situasjonen og hjelpe ukrainske flyktninger her i dag. Og først og fremst, det er ukrainske organisasjoner i Norge, og da skal jeg snakke og gi eksempel av det ukrainske foreningen i Norge, som jeg er selv en medlem av, og det er mange ukrainere som er det også. Og når vi ser på statistikken fra SSB, så ved inngangen av 2022 så var det registrert litt over 6.500 ukrainske innvandrere i Norge. Med norskfødte med innvandringsforeldre så var det ca. 7.500. Og der ser vi at det er akkurat like mange som ble offisielt registrert som flyktninger per i dag. Cirka 6.500 også. Ved inngangen av 2022 gjorde det ukrainere som 31. største gruppe, innvandringsgruppe i Norge, så vi er ganske få egentlig. Men den ukrainske foreningen i Norge eksisterer helt siden 2004, helt siden den tiden det var ca. 900 ukrainere som bodde i Norge. Og foreningens formål var å bevare ukrainsk kultur og tradisjoner og fremme kontakt og samhandling mellom ukrainere og nordmenn. De fleste ukrainere som innvandrer til Norge frem til 2022 er ganske ressurssterke. Det er veldig viktig. De har godt integrert, snakker språket, er i arbeidslivet, har ikke mulighet til å bidra som frivillige på dagstid, fordi de er jo i arbeid, men likevel bruker veldig mye tid for frivillighet. Og alle de aktivitetene som gjennomføres av foreningen, og da ulike samlinger, demonstrasjoner, feiring av nasjonaldag, ukrainsk skole for barn, kulturelle arrangementer, humanitær arbeid for Ukraina, støtte av ulike sårbare grupper og så videre. Det er jo frivillig innsats av de medlemmene fra foreningen.
En annen aktør som veldig viktig på integreringsarena har, jo norske frivillige og hjelpeorganisasjoner. Og her på sliden nevner jeg selvfølgelig Røde Kors, Caritas Norge, Kirkens Bymisjon. Det jo organisasjonene som jobber mest aktivt på feltet med innvandrere og driver såkalte informasjons- og ressurssentere som tilbyr råd og veiledning til ulike innvandringsgrupper. Og når vi prøver å se på disse her, så har de vanligvis stort nettverk av frivillige med ulike bakgrunn og språkkunnskap, det veldig viktig. De har mange års erfaring og med praktiske tiltak på integreringsfeltet, og ikke minst har de god kommunikasjon med offentlige etater og samarbeid med ulike aktører og kommuner, UDI, voksenopplæring og så videre, som gjør dem som en veldig sterk aktør på integreringsarena. Til slutt, den tredje aktøren jeg vil veldig gjerne nevne her, det jo organisasjoner som sitter med ekspertkunnskap om Ukraina. Og det organisasjoner jeg representerer nå, for eksempel det europeiske Wergelandsenter, som har jobbet i Ukraina helt siden 2013. Det jo flere organisasjoner selvfølgelig, men vi har hatt et samarbeid med Utdanningsdepartementet i Ukraina. Har bidratt stadig i arbeidet med å utvikle utdanningspolitikk i landet, og jobbet med over 120 000 lærere, 400 skoler, gjennom ulike seminarer, nettkurs og forskjellige utdanningstiltak. Alle disse aktørene spiller en viktig rolle i integrering av ukrainske flyktninger i Norge disse dager, og må tas i betraktning når vi planlegger videre integreringspolitikk. Jeg egentlig ble bedt om å reflektere litt om rollen av frivilligheten og frivillige organisasjoner som spiller som i integreringsprosessen på ukrainske flyktninger i Norge disse dager. Og for å gjøre det vil jeg veldig gjerne gi litt kontekst, litt bakgrunnsinformasjon. Så vi alle sammen vet at frivilligheten har en lang tradisjon her i Norge, når ca. 60% av innbyggere bidrar aktivt som frivillige minst en gang i året. I Ukraina er situasjonen litt annerledes. Selv om frivilligheten har utviklet seg dramatisk i Ukraina siden 2014, siden Euromaidan-revolusjonen, så er det ca. 10% av innbyggere som regelmessig deltar i frivillig arbeid i Ukraina. Samtidig, etter 2014, ble antall ukrainere som donerer penger for ulike humanitære behov, til militære og så videre, har nesten doblet fra 26 til 47%. Og det liksom, de tallene er enda større nå i 2022. Tilliten til frivillige organisasjoner, og det kjempeviktig, i Ukraina etter 2014 har blitt høyere enn til de fleste sosiale og politiske institusjoner. I noen år har det blitt høyere enn til og med til kirke, så det helt fascinerende. Så frivillighet og frivillige organisasjoner viktige aktører i Ukraina disse dager. Samtidig, når jeg ser på det som skjer med den ukrainske foreningen i Norge, det veldig interessant at med alle de ulike frivillige aktiviteter som drives, inkludert støtte til ulike sårbare grupper i Ukraina helt siden 2004, det mange medlemmer, det mange ukrainer som refererer ikke til sitt arbeid som frivillig arbeid. Det bare sier engasjement, det det vi driver med, så de ser ikke på det som vi i Norge kaller for frivillig arbeid og frivillig innsats. Erfaring fra norske frivillige og hjelpeorganisasjoner viser at frivillighet veldig viktig for hverdagsintegrering av innvandrere. Og siden ukrainere blir ikke vant til å delta i frivillig arbeid på samme måte som majoritetsbefolkningen i Norge, er det viktig å forklare fordeler frivillig arbeid kan tilby til dem. Bare for å vise dem hvordan integrering skjer gjennom frivillighet, og hva det akkurat de kan lære, hva slags muligheter frivilligheten åpner til dem. Så det viktig å gjøre og vise hvordan hjelp til selvhjelp-prinsippet, som belyser frivillig arbeid og den som jeg liker å kalle dobbelt integreringsmekanisme for mange innvandrere som med høyere utdanning kan hjelpe andre ressurssvake innvandrere å bli bedre integrert selv. Det veldig viktig i det arbeidet her når vi har så mange høydannede ukrainere som kommer til Norge. For å sikre dette er det veldig viktig å tillate ukrainere selv om de ikke har gode norskkunnskaper å begynne å bedra i frivilligheten. Det den ekskluderende mekanismen at det mange innvandrere som sier vi kan dessverre ikke være frivillige fordi vi snakker ikke godt norsk. Dette må vi gå over og gi den muligheten til innvandrere å bedra i frivilligheten, selv om norskkunnskaper ikke perfekte. Og så
Veldig fort, jeg mener at ukrainske flyktninger bør aktivt involveres i frivillig arbeid i Norge som en del av integreringsprosessen. Det har jo mange fordeler. Først og fremst viser forskningen at frivillig arbeid er veldig bra for psykisk helse, men det er også utrolig viktig for ukrainske flyktninger som har blitt traumatisert etter krigen. I tillegg kan frivillig arbeid hjelpe til å øve på norsk, lære seg mer om norsk kultur og tradisjoner, skape nettverk og finne arbeid, få nødvendige referanser, attester og erfaring. Men det som er enda viktigere er å se på det som kan gjøres her på feltet. Og jeg avslutter med tre hovedanbefalinger som rollen frivillighet kan spille på integreringsfeltet. Først og fremst sier jeg at organisert frivillighet bør skje i tettere samarbeid med forskning. Det er kjempeviktig fordi mens forskning ofte mangler praktisk innsikt i ulike spørsmål og behov innvandrere her, mangler mange humanitære og frivillige organisasjoner forståelsen av det større bildet basert på tall og analyse. Andre ting, frivillig tilbud bør være kunnskapsbasert. Og det er viktig å tenke gjennom hva behovene til disse gruppene er, og vi snakket om det tidligere i dag allerede. Når man utlyser ulike tilskudd for frivillige og hjelpeorganisasjoner, så er det veldig viktig å ta i betraktning ekspertkunnskap, ikke sant? Og kanskje referere til organisasjoner som kan bidra med dette her, og gi litt veiledning og råd til både statlige etater og frivillige organisasjoner. Og til slutt, tiltakene utviklet av frivillige organisasjoner bør komplementere tilbudet fra staten, det vil si introduksjonsprogrammet, for å ikke for å spare mer tid og penger og ikke skape mer arbeid for disse etatene. Så jeg håper at med sånne praktiske erfaringer kan vi komme til enda bedre integrering av ukrainske flyktninger og alle flyktninger som kommer etterpå. Tusen takk for meg. Takk. Da vil jeg be resten av panelet komme opp. Så får vi tid til noen spørsmål. Hvis jeg starter med det første spørsmålet, så kan Ida samle sammen tre spørsmål til panelet etterpå. For jeg tenkte jeg skulle ta opp tråden på det spørsmålet som jeg stilte IMDi-direktøren i sted. Hun sier at de sitter nå og vurderer om kommunene skal få unntak for reglene. Sant? Kommunene er forpliktet til å ha et introduksjonsløp. Og det vanlige er jo at flyktningene kommer, og i løpet av kort tid skal de i gang med kvalifisering, integrering, norsk opplæring. Og hva slags anbefalinger skal vi gjøre, eller vil dere gi til de som nå sitter og tar denne vurderingen? Skal man gjøre unntak for denne gruppen? Skal de bare få lov å gå ut i jobb? Skal de få lov å vente lengre? Hva slags type spesialhensyn skal de gi dem? Er det lurt at de går rett i jobb? Er det lurt at de går rett i kvalifisering? Er det realistisk at de skal komme seg rett i kvalifisering? Er 3 måneder rask start, eller er det for sakte? Har dere noen innspill på det? Ja, jeg begynner da, selv om det litt uhøflig siden jeg in-house. Det jo, nå stiller du mange spørsmål, Guri, på en gang, og jeg la jo opp en sånn listepassning egentlig til IMDi i slutten av mitt innlegg, hvor jeg sa at det introduksjonsloven allerede moden for revisjon. Det jeg hadde lyst til å følge opp med der, jo egentlig å si at det er for tidlig å svare på. Fordi jeg tror nå må kommunene få lov til å orientere seg i den nye situasjonen som vi står i, bli kjent med de menneskene som kommer til deres kommuner, se over det apparatet de har hos seg, og så gjøre det som alltid er helt vesentlig for å få til et vellykka integreringsarbeid, og det er nemlig å se på det mennesket du har foran deg. Hvilke muligheter og hvilke behov den personen har, og så bygge rundt det. Og det er kanskje et viktigere svar på det spørsmålet enn akkurat om man skal revidere loven eller gjøre unntak fra loven og på hvilke områder og sånn. Jeg tror at nøkkelen her handler om å se på de menneskene som kommer. Bare en liten assosiasjon. Jeg tenker ofte at jeg ikke er så glad i ordet unntak, fordi at det høres liksom ut som nå skal noen folk særbehandles. Jeg tenker alltid at endringer som vi gjør nå kan kanskje bli permanente endringer i norsk flyktningpolitikk. Altså viktige
utviklingssteg, ikke unntak. Og jeg synes jo at vi har brukt alt for lang tid på å få folk inn i noe meningsfullt arbeid og aktivitet når de har kommet til Norge, for, nettopp fordi at de har vært i denne pausesituasjonen. Jeg hentet frem i sted denne veilederen til, for helsetjenester, som dessverre veldig, veldig mange ikke kjenner til, men der står det jo blant annet om rettigheter til helsehjelp. Til tross for det så er det jo så veldig mange som mener at nei, så lenge folk er i en sånn ventefase, de er i asyl, så er det så mye de ikke har rett og krav på. Og så jeg tenker at hvis vi nå får til sterkere fokus på aktivitet, integrering, meningsfull, enten det på frivillighet eller hva det fra første stund, og så tidlig som overhovedet mulig, så er det bra. Når det sagt, så må vi alltid vite at det noen som ikke vil kunne klare det. Det gjelder da introduksjonsprogrammet kom. Det var ikke gode nok regler for hvem det som rett og slett ikke i stand til å følge det tempo det legger opp til. Det gjelder jo da særlig for eksempel torturerte flyktninger, som i perioder slet. Men samtidig så tenker jeg at vi må prøve å få noe i gang så fort som overhovedet mulig. Selvsagt må kommunene få forberedelser, men jeg tenker også at skulle vi ikke ha hatt en liten sånn beredskapsplan som lett kunne dratt ut av skuffen når det kommer? Man måtte jo skjønne at på et eller annet vis ville nye flyktningkriser kunne komme, men det en annen og lang diskusjon som jeg ikke skal gå inn på her. Jeg håper bare at de tingene som vi nå finner ut som lure kan forbli norsk flyktningepolitikk for evig og alltid, hvis de lure. Takk. Jeg vil gjerne bare nevne at vi virkelig vet ikke hvor lenge ukrainske flyktninger forblir her i Norge, men det også veldig viktig liksom, å ikke hoppe over disse integreringstiltak. Fordi liksom, må de være her lengre, så det veldig viktig at de blir godt integrert, at de lærer nok om det norske samfunnet og begynner på et rikt liksom, nivå. Må de dra tilbake, så kan vi også tenke at opplæring de får her i Norge kan vi se som en slags sosiale overføringer, remittances, som de tar med seg tilbake til Ukraina. Og vi snakket allerede før at med ganske lav tillit til ulike sosiale og politiske institusjoner ukrainere her, og så det en måte at Norge kan investere i nasjonbygning til Ukraina på lang tid. Så jeg synes det kjempeviktig at de går gjennom introduksjonsprogrammet og alle tiltakene som tilbys til dem grundig, uansett om de får være eller ikke. Så det det minste Norge kan gjøre. Og vi ser jo eksempler av arbeidsinnvandrere fra Ukraina som kommer hit og ikke får mulighet til noen integreringstiltak her i Norge, og de veldig ofte ble jo utnyttet på arbeidsmarkedet og drar tilbake med helt annen forståelse av Skandinavia som arbeidssted og Norge som rettsstat, og det egentlig har jo ganske dårlige påvirkninger på det som skjer i Ukraina langvarig. Så jeg synes egentlig det kjempeviktig det som gjøres akkurat nå. Takk for det. Viktig poeng. Ida, tre spørsmål. Det har kommet veldig mange sånn konkrete spørsmål. Jeg kan begynne med et spørsmål som til Nora, kanskje. Så det en psykolog, Gry Stålseth, som lurer på om du kjenner til om det en plan for traumebevisst veiledning av kommuner som skal ta imot barn som nå kommer fra krig. Mm. Og hun viser til at helsedirektoratet og Senter for krisepsykologi mobiliserte noe sånt etter 22. juli, og har vi noen læringspunkter der, spør hun. Ja, det et kjempeviktig spørsmål, og jeg vet jo lite om det akkurat nå, men jeg vil jo det sterkeste anbefale at det skjer. Det har jo vært forsøkt i mange runder ved de store flyktninggruppene. På 90-tallet så var det også veldig mye fokus på hvordan kan man hjelpe barn og opplæring av kommunalt personell. Så det håper jeg. Altså jeg vil jo oppfordre de som her fra helsemyndigheter og fra andre myndigheters side om å lage en slik plan, for det veldig mye kunnskap der ute i feltet. Modum Bad, som Gry representerer, en av dem, men det veldig mange andre også som har god traumekunnskap i Norge, og vi nødt til å bruke denne kompetansen, var det jeg prøvde også å løfte frem. Og for all del, det bør også være en plan. Vi har veldig lenge snakket om nødvendigheten av å lage nasjonale planer for identifisering og oppfølging av torturerte personer. Det gjelder jo både barn og voksne. En slik nasjonal plan for opplæring av personell som skal jobbe med traumatiserte personer kjempeviktig. Følg opp god læring også fra 22. juli. Mm. Og så to ganske konkrete spørsmål til resten av panelet om introprogrammet. Og det ene spørsmålet en som sier at introprogrammet lagt opp som et heldagsprogram, men nå kommer mødre alene med barn. Er det realistisk at de skal klare å fullføre og at det fortsatt skal være et heldagsprogram? Det var det ene. Og det en annen som spør om
Er det sånn at ukrainerne må gjennom obligatorisk foreldreveiledning og livsmestring? De ligner jo sånn på oss. Ja, for å ta det siste først. Hvis de skal følge hele lista av tiltak av det som obligatorisk I introduksjonsprogrammet, så ligger jo både foreldreveiledning og livsmestring inne der. Det kan hende at det noe av det som løftes opp til diskusjon, eller som det vil komme innspill på nå når endringene I loven ute på høring, om man skal forenkle de obligatoriske elementene I programmet. Det vet jeg rett og slett ikke enda, men jeg vil tippe at det kanskje noe av det som blir spurt om. Når det gjelder kvinner med barn og deltakelse I kvalifisering, så vil det være, som jeg sa, helt nødvendig å få på plass et godt barntilsyn, og få etablert et godt barntilsyn for unger og ungdom som har vært på flukt. Det kommer vi mer tilbake til I tredje del av programmet, så det skal jeg ikke si så mye mer om her, men jeg tror det viktig å tenke på at også mødre med barn vil kunne delta I kvalifisering og opplæring dersom det riktig for dem. Men igjen så vil det være viktig med den individuelle tilpasningen, men det klart at det å gå inn I et fulltidsprogram, og særlig I et kort, og da naturlig nok veldig intensivt løp, det kan være krevende hvis ikke alle brikkene på plass I det løpet skal starte. Er det noen andre som har noen innspill på det, eller vil jeg? Nei, jeg helt enig med det Hanne sier. Med en gang tilbudet for barn jo på plass, og barn kan gå I barnehage og begynne på skolen og til og med SFO-ordningen, ikke sant? Så det ikke noe problem for ukrainske mødre å delta fullstendig på introduksjonsprogrammet. Det til og med veldig viktig at de får nødvendig familieveiledning og andre ting på plass. Ikke fordi de ikke vet om det, eller fordi de kommer fra et samfunn som fungerer annerledes eller har andre verdier, men det fordi det viktig og ikke komme I arbeid for tidlig. Det viktig å få nok tid for å tilpasse seg til den nye situasjonen. Og jeg synes at det bare gjør det bra. Det er nødvendig sosialisering, det nødvendig kunnskap som kommer til å hjelpe dem å gjøre bedre I livet her I Norge. Hvis jeg får lov å kommentere helt kort selv, de ligner sånn på oss, tenker jeg. Ja, de ligner, altså de europeere, og de ligner på oss, men det også... De ligner på oss på en ting, det at de vant til å sende barn I barnehage, sammenlignet med mange andre flyktninggrupper som kommer til Norge, så har de nok et annet forhold til barnehagebruk, og det vil oppleves som mindre problematisk å sende barn til barneoppdragelse. Men barneoppdragelse nok, jeg ser noen østeuropæere oppe her, som man har foreldreveiledning, kan nok være en god idé for å ikke komme I alt for store konflikter med barnevern og ikke få for store problemer fremover. Så det tror jeg kanskje ikke man skal anbefale at de stryker med det første. Men vi har litt annen tradisjoner rundt det I Norge. Vi faktisk på overtid allerede. Vi har utrolig mange spørsmål. Jeg skulle ønske vi hadde tid til å stille alle de gode spørsmålene, men vi vil holde tiden, og vi nødt til å holde oss til det. Så hvis vi raske ut og får en kopp kaffe, starter vi gjennom 15 minutter, og så tar vi siste sesjonen der. Takk for oss. Takk for oss.
Kjære alle sammen, velkommen tilbake. Denne siste delen av seminaret her i dag, den handler om barn og unge på flukt, og hva som skal til for å ta imot dem på en god måte. Over halvparten av de som nå flykter fra Ukraina, det barn. Og de har behov for å føle seg trygge, for å være sammen med andre barn, og for å gjenoppta hverdagen sin i barnehage, i skole og på fritida. Vi har fire spennende innledninger som på ulike måter tar opp hvordan vi kan legge til rette for akkurat det. Og det fortsatt mulig å sende inn spørsmål på sms til 46 91 07 18. Men før vi slipper de innlederne, så hadde vi lyst til å gi plass til noen litt andre stemmer. Redd Barna har snakket med unge som har vært på flukt, og spurt dem om hva deres erfaringer og hva de trenger for å føle seg trygge. De har skrevet en rapport om disse intervjuene, og den tilgjengelig på Redd Barnas hjemmesider. Men de har også laget en kort video for oss, som vi starter denne siste delen av seminaret med å spille av. Vær så god. FNs barnekonvensjon gir alle barn rett til å ha en trygg oppvekst, uansett hvem de og hvor de bor. Mange barn som søker beskyttelse i Norge bor på et mottak, mens asylsøknaden deres til behandling hos UDI. De lever med en høy grad av usikkerhet og utrygghet rundt sin egen situasjon. Høsten 2021 snakket Redd Barna med barn og unge som har flyktet til Norge. Vi fikk høre deres tanker om hva de trenger for å føle seg trygge når de bor på et asylmottak i Norge. Jeg har vært en vanlig jente, med en vanlig familie som var glad i meg. Men vi hadde ingen penger, og pappa måtte flytte til Italia for å få jobb. Vi har vokst opp med at fly farlig. Jeg husker en dag jeg skulle gå til skolen. En bombe ble sluppet på et hus mens vi gikk. Det lå døde og sprengte mennesker foran meg. Vi måtte alltid gjemme oss, løpe. Jeg fortsatt redd når jeg ser fly på himmelen. Sara. De som jobber på mottaket må være snille, de må snakke med barna, og de må smile med øynene, ikke bare med munnen, og bry seg. Og være snill kan man gjøre uten å snakke språket. Barn skjønner det. Vi måtte flytte etter 3 dager. Da skulle de gjøre hyttene klare for sommerturistene. Fra campinghyttene flyttet vi videre til en enebolig. Der fikk vi bo i 2 uker før vi måtte flytte igjen. Denne gangen i samme kommune. I denne kommunen på Vestlandet fikk vi bo i over 1 år. Akkurat da jeg begynte i 8. klasse, måtte vi flytte igjen. Jeg hadde endelig fått venner. På mottaket så hadde de et datarom. Der kunne vi spille og sånn. En kveld kom en mann bak meg mens jeg satt med PC-en. Han tok meg på skuldrene og nedover armene. Han sa at jeg var veldig søt. Han liksom strøyk på armen og hånden min. Jeg begynte å grine og løp derifra. Vi vet jo ikke at dette forbudt. Vi kommer fra andre land, og hvis noe ulovlig skjer, så vi redde for å si ifra. Redde for at vi ikke får bli i Norge hvis vi sladrer. Barna forteller at opplevelser de hadde med seg fra hjemlandet og flukten påvirker om de føler seg trygge etter at de kom til Norge. Frykten for ikke bli i Norge gjør barna utrygge. For å få trygghet sier barna at de trenger noen å snakke med og noen som ser dem. De vil ha informasjon om det norske systemet, om sine rettigheter og hvordan de kan få hjelp hvis de trenger det. De trenger kunnskap om hva vold og overgrep og vite at det forbudt. De ønsker å delta på aktiviteter for å få andre ting å tenke på. Barna også opptatt av at de trenger et sted å høre til. Dette viktig innspill fra barna selv som vi voksne må følge opp for å legge til rette for den tryggheten barna trenger i tråd med barns rettigheter. Som tok seg tid til å lage dette innslaget for oss, og jeg kan også fortelle at de har tatt med seg
en del eksemplarer av den rapporten som kom ut av dette arbeidet. De det mulig å ta med seg på vei ut. De ligger her nede ved utgangen, og det også mulig å laste ned rapporten fra Redd Barnas hjemmesider. Da, utdanningssektoren vil ha en helt sentral rolle i det arbeidet som nå skal gjøres fremover. Og det travle folk på utdanningsfeltet nå om dagen, og vi derfor veldig, veldig glad for at direktør i utdanningsdirektoratet, Hege Nilsen, har satt av tid i sin kalender, ikke bare til å komme og holde innlegg, men til å sitte her i hele dag og lytte på også de andre innleggene og orientere seg om både situasjonen i Ukraina og det litt bredere bildet. Hege, vær så god. Ordet ditt. Tusen takk. Det har vært en veldig lærerik formiddag så langt, og jeg skal snakke om det vi har ansvar for i vårt direktorat, som barnehage og skole. Alle barn skal lære, mestre og trives i inkluderende læringsmiljø. Det den politiske ambisjonen for alle barn og unge i Norge, veldig kort fortalt. Så vet vi at den politiske ambisjonen for barn og unge som kommer som flyktninger fra Ukraina ikke så veldig forskjellig fra den ambisjonen vi har for barn og unge generelt. Vi i Norge skal gjøre vårt for at barn og unge på flukt skal få et godt tilbud om barnehage og skole raskt etter at de kommer til landet. Og vi vet at dette viktig for å gi barn og unge stabilitet og normalitet i svært vanskelige og krevende situasjoner. Så erfarer vi at viljen til å stille opp i kommuner og fylkeskommuner, skoler og barnehager, den meget stor. Og det veldig stor enighet om den overordnede ambisjonen, nemlig at barn og unge må sikres et tilbud i barnehage og opplæring så raskt som mulig. Og det kommer mange barn og unge. Cirka 40% av de som kommer barn og unge. Og vi veldig glad for at vi i denne krisen har et veldig fremtredende barn- og ungeperspektiv på vurderinger og tiltak som vurderes. Og at dette perspektivet fremtredende i alle, hos alle aktørene som møter barn og unge fra Ukraina. Som samfunn så skal vi ivareta barns behov for omsorg, lek og læring. Barnehageplass og skoleplass, et opplæringstilbud, vil bidra til å skape forutsigbare rammer for barn og unge som har vært på flukt og som på veldig kort tid har fått livet og tilværelsen snudd opp ned. Det veldig mye vi ikke vet om hva disse barna har vært igjennom, hva de har sett, hva de har etterlatt seg i hjemlandet av familie, kanskje søsken, kanskje fedre og venner. Vi må anta at disse barna har et veldig stort trygghetsbehov, og at en del av de kan være traumatiserte. Og dette behov som vi må anerkjenne og ivareta for å tilrettelegge at barnehager og skoler skal være arenaer for læring. Det veldig vanskelig å lære nå hvis ikke du opplever at du i en trygg situasjon. Hvis det mulig, så det beste for barn og unge å starte i den barnehagen eller den skolen de skal være i over tid. Da unngår man unødvendige brudd, som et barn pekte på i Redd Barnas rapport. Og de som tar barna imot vil kunne jobbe med relasjoner og tillit fra dag 1 og over tid. Vi vet at veldig mange kommuner opptatt av nærskoleprinsippet i integreringsarbeidet. Og at de ønsker å plassere barna i ordinære klasser og grupper så langt det mulig. Så vil selvsagt den ambisjonen bli utfordret både av antallet som kommer, men også av språkutfordringer. Så egne innføringsklasser vil derfor være nødvendige alternativer en god del steder. Rask bosetting og rask etablering av gode velferdstjenester i kommunene, det krevende, men det også veldig viktig, fordi barnehager og skoler, de kan være
og kanskje bør være gode nav for inkludering i lokalsamfunn. Der barna også kan bli en del av fritidsaktiviteter, og foreldrene kan bygge nettverk med andre voksne. Og så må vi være åpne for at integreringssporet kan bli utfordret. Det er det flere som har pekt på i dag, og dette dilemmaet, det tror jeg vi må håndtere. Vi ser at flyktninger fra Ukraina, de har både ambisjoner og selvsagt håp om å returnere til sitt hjemland så raskt som mulig. Dermed så kommer det på en måte ønsker inn i våre systemer, som også utfordrer integreringstenkningen i barnehager og skoler. Kanskje særlig skoler. I Ukraina har de også selvsagt vært preget av pandemien, og de har hatt mye opplæring hjemme, og dermed også utviklet velfungerende tilbud for opplæring hjemme, som ungdommene også kan følge, helt uavhengig av hvor de befinner seg i verden. Og da er det jo klart at i forbindelse med, nå har vi lært mye om Ukraina, vi har lært mye om på en måte nasjonsidentiteten, ambisjonen om å komme tilbake, og da opplever vi også fra ukrainske myndigheter et sterkt ønske om å se på muligheten for å bruke det ukrainske læreplanverket som en del av opplæringen i Norge. Og det er klart at det utfordrer den måten vi normalt integrerer barn og unge i et skoleløp. Det utfordrer også regelverket vårt, på samme måte som integreringsloven. Dagens regelverk, det er godt kjent, og det rammer godt inn både rettigheter og plikter til opplæring i barnehage og skole. Og vi er veldig trygge på at barnehager og skoler er gode mottakere av alle flyktningene som kommer. Skape trygge og gode læringssituasjoner, det er jo deres oppdrag. Men kapasiteten kan altså bli utfordret. Og derfor så ser vi på behovet for regelverksjusteringer sammen med Kunnskapsdepartementet, et arbeid som pågår nå. Og barnehage- og skoleeiere, de kan og vil antageligvis få kapasitetsutfordringer, både når det gjelder fysiske rom, altså gode arealer for lek og læring i barnehager og skoler. I videregående skoler kan det bli kapasitetsutfordringer i forhold til dimensjonering av de ulike utdanningsprogrammene. Og så ikke minst vil kommuner og fylkeskommuner få kapasitetsutfordringer som følge av begrensede personalressurser og mangel på personale med riktige kompetanser. Og i dette tilfellet så handler jo det særlig om språkkompetanser og kompetanse på traumesensitiv opplæring og oppfølging. Og i tillegg så vil jo språkutfordringer kunne gjøre det krevende å fange opp barn og elever med behov for særlige tilpasninger, som for eksempel spesialpedagogisk hjelp eller spesialundervisning. Vi er opptatt av i utdanningsdirektoratet av hvordan vi kan støtte kommunene i sitt arbeid med å ta imot barn og unge i barnehage og skole på en god måte. Vi ser at det vil være behov for å støtte og styrke arbeidet med begynneropplæring i norsk, tospråklig fagopplæring og norsk og samfunnskunnskap for nyankomne. Det kan være behov for å se nærmere på fjernundervisningsmuligheter, bruk av det opplegget som allerede finnes i Ukraina, tilgang på digitale enheter for elevene og muligheter for digitale læringsressurser. De er veldig påkoblet, de som kommer, og vi er opptatt av at vi må utruste elevene i skole. Så har vi gjort en foreløpig kartlegging av tilgang på læremidler på ukrainsk her i Norge, og det er et veldig lite utbredt språk. Det var 14 elever som hadde undervisning i ukrainsk per oktober 2021. Det er ikke veldig mange, og det preger selvfølgelig vår tilgang på læremidler, som er nærmest ikke eksisterende. Så har vi hørt at de også er russiskspråklige. Der er det noe bedre tilgang, men der møter vi utfordringen om premisset om at barn i ukrainske skoler, de skal lære ukrainsk og ikke russisk. Så er vi opptatt av det tverrsektorielle samarbeidet. Det vil være veldig viktig for kommunene som skal ta imot hele familier og jobbe sammen på nasjonalt nivå slik at vi kan understøtte det som skjer i kommunene i deres arbeid med å møte flyktninger med et helhetlig tilbud.
Det vil være behov for å ta i bruk de ressursene som kommer. Det kan komme personer med kompetanser som kan brukes i barnehage og skole. Her er NOKUT viktig for å godkjenne utdanning, og politiet viktig for hurtig tilgang på politiattester. Vi har mye støtte på UDIR.no, både den støtten som handler om hva vi som samfunn må vite, hva norske barn, norske lærere må vite om de som kommer, men også hvordan kommunene skal forholde seg til de elevene som har flyktningestatus i våre institusjoner. Barnehage- og skolemiljø er veldig viktig når skolene og barnehagene skal jobbe med å ta disse barna og unge imot, og der har vi veldig mye ressurser som kan støtte barnehager og skoler i dette arbeidet. Tilskuddsordninger, økonomisk trygghet er det flere som har snakket om. Det vil være viktig i våre sektorer også for å skaffe tilstrekkelig kapasitet. Så har jeg lyst til å runde med å si at i motsetning til den, vi går litt fra krise til krise, og jeg tror skoler og barnehager kjenner på det. I motsetning til pandemien, hvor skolene opplevde å stå i fremmede problemstillinger, altså de skulle håndtere smittevernregler, de skulle håndtere kohorter, stadig skiftende regimer. Det de skal gjøre nå, det er det de kan. Barnehager og skoler skal møte barn og unge der de er. De skal legge til rette for trygge, gode læringsmiljøer, læring, mestring og trivsel for alle barn og unge. Og der skal vi, sammen med mange andre sektormyndigheter, bistå kommunene i å understøtte det arbeidet som skal skje. Og vi må ruste oss for å ikke bare ta det imot med velvillighet som finnes i starten, men vi må ruste oss for å stå i det som blir en krevende situasjon i lang, lang tid fremover. Tusen takk til Utdanningsdirektoratet. Jeg tror du har helt rett i at det vil være en krevende situasjon i lang tid fremover. Vi skal få et nytt innlegg, og nå skal vi dreie søkelyset litt fra situasjonen her og nå til hva forskningen kan fortelle oss om hvordan det går med barn av flyktninger og innvandrere over tid. Vi skal altså få et lite sveip gjennom litteraturen, og min kollega her på FAFO, Jon Horgen Friberg, har jobbet i mange år med akkurat dette spørsmålet. Jon, vær så god, ordet er ditt. Yes, tusen takk, Hanne. Jeg skal snakke altså litt om tidligere forskning på de mer langsiktige integreringsprosessene og om barn av innvandrere som vokser opp i Norge. Og ikke minst hvilke lærdom vi kan ta oss med fra dette når vi står i møte med en ny flyktningestrøm. Og her vil jeg bygge en del på egen forskning, her fra FAFO, men også fra våre samarbeidspartnere, blant annet Universitetet i Stockholm, Universitetet i Oslo, og uten å kunne gå i detalj på liksom alle hvem jeg refererer til når, så vil jeg si at jeg lener meg ganske tungt på blant annet Karina Mood, Janne Jonsson, Are Scheie Hermansen og Arnfinn Midtbøen, bare så det nevnt. Og temaet jeg skal snakke om, altså det kan framstå som både litt prematurt og spekulativt, ettersom de første ukrainske flyktningene så vidt har ankommet. Men det altså sånn at store deler av dagens norske innvandrerbefolkning består av flyktninger som har kommet nettopp i forbindelse med slike historiske kriser og konflikter som vi nå vitne til. Så tenk dere kuppet i Chile og båtflyktningene fra Vietnam og den iranske revolusjonen på 70-tallet, borgerkrigen på Sri Lanka, Balkan, Somalia til 90-tallet og krigen i Afghanistan, Irak og etter hvert Syria til 2000-tallet. Altså, i dag er det deres barn som utgjør en stor andel av den oppvoksende slekt, ikke minst her i Oslo. Og det altså sånn at selv om bosetting og integrasjon av flyktninger kan være krevende nok i seg selv, så sier vi gjerne at det er først på lang sikt, etter at barna deres vokser opp og finner sin plass i det norske samfunnet, at vi virkelig ser på en måte konsekvensene for hva slags samfunn et mer mangfoldig Norge vil bli i fremtiden. Og dessuten, som jeg har fått høre i dag, veldig mange, over 40% av de ukrainske flyktningene som kommer nå i dag, er barn, og uavhengig av hva fremtiden bringer, så vil mange av disse barna ha i hvert fall deler av sin oppvekst i Norge i årene som kommer. Men jeg må ta altså litt mer om dette forbeholdet. For i dag er det altså sånn at ukrainske flyktninger nå får midlertidig kollektiv beskyttelse for ett år av gangen, med mulighet til å fornyelse tre ganger. Og om det betyr
At de vil returnere til Ukraina etter kort tid, eller ende opp med å bli permanent bosette i Norge, er egentlig et åpent spørsmål. Så som kjent så ble første gang ordningen ble tatt i bruk, det har blitt nevnt allerede, i Bosnia. Da var det en langvarig krig, store ødeleggelser, demografiske endringer som følge av etnisk rensing, massefordrivelser og så videre, som gjorde at folk ikke hadde noe å vende tilbake til, og de aller fleste de fikk innvilget amnesti og ble værende. I Kosovo så var det en kortvarig krig, færre materielle og demografiske konsekvenser, de hadde på en måte noe å reise tilbake til, og det regnes da som på en måte en vellykket eksempel på denne ordningen med midlertidig beskyttelse. Og om dagens ukrainske flyktninger vil ligne på bosnierne eller kosovo-albanerne, kommer an på hvor lenge krigen varer, hvor store konsekvenser den får i form av materielle ødeleggelser, folkeforflytninger og så videre, og ikke minst hvem som vinner. Dette vet vi jo ikke noe om i dag. Men uansett så er det verdt å merke seg at selv blant flyktninger fra Kosovo, som regnes som på en måte et vellykket eksempel på rask retur, så var det over 20% som ble værende i Norge. Og hvis antallet er stort nok, som det nå ser ut til å bli fra Ukraina, så betyr det at selv om et lite mindre tall blir værende, så kan det fort vise seg å bli en ganske stor gruppe i den norske innvandrerbefolkningen. Og som jeg har hørt i dag, mange har trukket fram at ukrainske flyktninger har relativt gode betingelser for integrasjon, sysselsetting og så videre. Og det er momenter som selvfølgelig vil øke sannsynligheten for at i hvert fall en del vil ønske å bli værende. Yes. Så da, hva om betingelsene for langsiktig integrasjon i Norge? Generelt kan vi si at den norske modellen har noen trekk som gjør at det å integrere voksne innvandrere fra fattige land kanskje er enda mer krevende her enn mange andre steder. Altså et omfattende utdanningssystem, et gjennomregulert arbeidsmarked, kan gi høye terskler inn i arbeidsmarkedet, mens en generøs velferdsstat gjør det dyrt når folk faller utenfor, og kan gi opphold til såkalte fattigdomsfeller. Samtidig så ser vi altså at de samme institusjonene gir i midlertid ganske gode betingelser, når vi sammenligner med andre europeiske land, gir gode betingelser for sosial mobilitet og integrasjon for innvandrernes barn. Så et åpent, egalitært utdanningssystem gir muligheter for å ta utdanning, mens en generøs velferdsstat beskytter mot konsekvensene av å vokse opp i fattigdom og utenforskap. Men så er det altså kjempestor variasjon mellom ulike grupper. Vi ser på mange måter en slags polarisering i utfall. Barna innvandrere i Norge er overrepresentert både i statistikken over høyere utdanning, men også i frafallsstatistikken og kriminalitetsstatistikken. Og dette er ikke jevnt fordelt på ulike grupper. Noen grupper lykkes usedvanlig og overraskende godt, mens andre grupper så er det en kraftig overrepresentasjon av unge som faller utenfor på ulike måter. Forskere ved ISF har for eksempel vist at over 15% av alle voksne barn av indiske innvandrere i Norge er praktiserende leger. Det er mot litt over 1% av den norske befolkningen. I den andre enden av skalaen finner vi barn av for eksempel marokkansk og tyrkisk innvandrere som har vel dobbelt så høyt frafall fra videregående skole, barn av somaliske foreldre som har vel dobbelt så høy andel i kriminalitetsstatistikken. Og årsaken til denne variasjonen er, du kan si den er todelt. For det første, innvandrere kommer med svært ulike ressurser, og det viktigste handler om utdanningsressurser i familien. En del flyktninggrupper kommer altså fra lite utviklet land, svært dårlig eller i noen tilfeller nærmest ikke eksisterende skole- og utdanningssystemer, noe som gir selvfølgelig begrensede muligheter til å følge opp barn i skolegang. Og gitt det vi vet om på en måte, betydningen av foreldres utdanning i den øvrige befolkningen, så er det klart at det har utgjort en kjempebarriere for en del av de gruppene det gjelder, som for eksempel flyktninger fra Somalia. Men det handler ikke bare om hvilket land de kommer fra, det handler også om seleksjon, det vil si hvem som reiser. Noen innvandringsstrømmer er sterkt selekterte. Det vil si at det for eksempel kun er de mest ressurssterke som reiser, eller eventuelt bare de mest marginaliserte. Og dette får rent store konsekvenser for barnas muligheter i Norge. Og vi vet for eksempel at indiske innvandrere i Norge er ekstremt sterkt positivt selekterte, av mange ulike grunner, mens en del gamle gjestearbeiderstrømmer har vært mer negativt selekterte. For det andre så er det ikke det samme som møter ulike grupper i Norge. Det finnes en omfattende norsk og internasjonal forskning som viser at barna og innvandrere møter ganske betydelig etnisk diskriminering i arbeidslivet og i boligmarkedet. Men denne viser samtidig også at hvite innvandrergrupper, selv om de også utsettes for diskriminering, møter mye mindre enn andre. Yes. Ukrainske flyktninger. Vi vet relativt lite om hvem som kommer,
Vi har fått høre om et relativt godt, velutviklet utdanningssystem, men det er også en del problemer med korrupsjon og store forskjeller mellom by og land, for eksempel. Men alt tyder på at de vil ha i hvert fall et relativt godt grunnlag sammenlignet med en del andre utdanningsgrupper eller flyktninggrupper for å klare seg i Norge. Yes. Ja, hvite innvandrere møter mindre diskriminering, det er et viktig moment. Og det er også grunn til å tro at en del andre barrierer knyttet til religion, kulturelle skillelinjer, ikke vil gjøre seg like gjeldende for barn av ukrainske flyktninger som en del ikke-europeiske grupper. Jeg må være litt rask her nå, jeg tror jeg litt på overtid. Noen mer sånn detaljer langs utfall, langs ulike utfall. Når det gjelder psykologisk, sosial og kulturell tilpassning, så vet vi at mange flyktninger og barn av flyktninger har med seg en del traumer. Ja, men hovedbildet når vi ser på barn av innvandrere er en overraskende stor grad av resiliens, av høy grad av trivsel, ikke minst en overraskende på mange måter, høy grad av framtidsoptimisme og høye ambisjoner. Sosialt vet vi at mange kan oppleve ensomhet og problemer med å skaffe seg venner, men dette er i hovedsak gjelder nyankomne og pleier å gå seg til over tid. De varige sosiale barrierene, som særlig gjør seg gjeldende i ungdomstiden, i flerkulturelle, særlig Oslo-området, som vi har forsket mye på, knytter seg i stor grad til religiøse og kulturelle forhold. Veldig mange barn av innvandrere viser en, det vi kan kalle en sunn identitetsutvikling, hvor man kan kombinere sin etniske identitet og knytte til opphavslandet med utviklingen av også en robust norsk identitet. Det mange sliter med, som vi ser, er en manglende anerkjennelse av andre, men også der ser vi at dette er i stor grad knyttet til hudfarge og religion, og da særlig islam, hvor man opplever at andre har en på en måte evne til å sette en i bås i stor grad, mens europeiske innvandrere har muligheten til i større grad velge selv i hvilken grad de skal styre sin egen identitet, og i mindre grad opplever å bli definert eller utdefinert av andre ut fra hvordan de ser ut. Yes. Skolegang. Generelt er det sånn at barn av innvandrere i snitt vanligvis har dårligere resultater i skolen, men til gjengjeld har høyere innsats og ambisjoner. Og så er det på en måte utfallet er på en måte en litt sånn konkurranse mellom disse to kreftene. Og her er på en måte det norske skolesystemet godt tilpasset unge med innvandrerbakgrunn, nettopp fordi det er et åpent utdanningssystem, hvor ambisjoner har stort rom for å spille seg ut med mange muligheter for å prøve om igjen, ta opp fag, og så videre. Og en skjebne blir ikke avgjort i samme stor grad av tidligere prestasjoner, sånn som det er i mange andre europeiske land, for eksempel. Og norsk skole blir stadig bedre på å få barna og innvandrere gjennom skoleløpet. Frafallsgapet har i praksis blitt lukket de siste 20 årene, men det er et betydelig mindretall som faller fra, og det får ofte større konsekvenser for barna og innvandrere enn det får for alle. Det ser vi blant annet i kriminalitetsstatistikken. Jeg skal ikke gå inn på ja, men et viktig funn som har stor betydning, kanskje nå, når særlig det kommer så mange barneinnvandrere, er dette, og som blant annet Arsje Hermansen ved Universitetet i Oslo har sett nøye på, er hvor stor betydning dette med alder ved ankomst har. Altså, ett års forskjell i alder har enorm betydning for sannsynligheten for å fullføre videregående skole, for sannsynligheten for å få sysselsetting, arbeid, bli avhengig av sosialhjelp, kriminalitet, og så videre. Og her er det noen åpenbare knekkpunkter som gjør at det er vanskelig å ta igjen forspranget til sine medelever. For eksempel om man kommer før etter skolealder, rundt 6-7 år, og et nytt knekkpunkt rundt 12-13 års alder. Men dette gjelder generelt at hvert år har enormt stor betydning. Og her ser vi at det er særlig gutter som kommer sent til utdanningsløpet som er veldig utsatt for de store negative konsekvensene her og blir hengende etter. Så alt i alt, mye peker i retning at barna innvandrere fra Ukraina vil kunne klare seg godt i Norge dersom de blir værende, og jeg ville tippe at i hvert fall en del vil det. Men forskningen kan likevel kan ta med oss noen råd på veien. Jeg trenger ikke å se den veien, for jeg har egentlig skjermen her. Gitt at det er såpass usikkert som jeg har fått høre, integreringstankegangen vil bli utfordret. Det er kanskje mer enn noensinne behov for å balansere behovet for integrasjon i det norske samfunnet med behov for å vedlikeholde språk og identitet. Kanskje vil morsmålsundervisningen nå få en slags renessanse etter å ha blitt nedprioritert lenge. Det er viktig selvfølgelig for alle flyktninger å raskt legge til rette for sosial integrasjon og deltakelse for barn og unge gjennom støtte til fritidsaktiviteter og så videre. Og så er dette siste poenget, at det er ingen tid å miste i overgangen til norsk skolegang.
Og her er det viktig å ha et særlig fokus på gutter som ankommer sent til skoleløpet, for det er den gruppa som i størst grad har på en måte, en risiko for alvorlig negative utfall, dersom det går galt. Yes, takk for meg. Og en del ganske betydelige utfordringer. Og for å snakke om noen av disse utfordringene, og muligens også om hva som kan være gode strategier for å løse dem, så har vi invitert Hege-Britt Johnsen, som er rektor på Ski videregående skole i Nordre Follo, i Viken fylke, siden vi har med folk fra hele landet her. Hege-Britt, vær så god, ordet er ditt. Tusen takk. Takk for at jeg fikk lov til å komme. Jeg skal snakke litt om hvordan vi, håper jeg, på gulvet ute i skoleverket kommer til å forberede oss og prøve å håndtere det som venter oss. Det er sånn at vi har et mandat om å gi opplæring av høy kvalitet og samtidig sikre et trygt og godt skolemiljø og en tilhørighet for de ungdommene som kommer til oss. Dette her er altså en orientering fra en skole som kanskje er representativ for en del andre videregående skoler, og det er et mulighet for å kunne bruke noen av de samme organiseringene som det vi har da. Vil si det at det kom her i stad et innspill om at vi må ta imot og se det enkelte menneske som kommer, og det er helt riktig, men så er det noen strukturer som vi tenker at hvis vi skal gi god kvalitet til veldig mange, så må vi også jobbe gjennom strukturer. Så de formelle på en måte grenselinjene opp mot kommunen og andre forvaltningsnivåer nå, det er det Viken fylkeskommune som driver og jobber med. Det er ikke avklart enda. Så hvordan inntaket vil komme til å være, hvordan alle disse tingene kommer til å fungere, det er ikke avklart. Det vi bare på en måte erkjenner er jo at det kommer ikke til å bli, håper jeg, en søknadsfrist i året, som det er for ordinær videregående opplæring, men det kommer til å bli et løpende inntak underveis da. Og kort, Ski videregående skole, vi har den fordelen, eller ulempen, eller hva man kan kalle det, at vi er en studieforberedende skole, så vi har ikke en begrensning i ressurser opp mot verster, utstyr og så videre. Vi har idrettsfag, MDD og studiespesialisering. Vi er sånn middelstor, 750 elever, 100 på kveldstid, mange minoritetsspråklige der. God skole som er godt søkt og som jobber strukturert med elevoppfølgingen. Vi har dette som vi kaller for laget rundt eleven. Når vi snakker nå, så er det jo mange av de tingene som ikke foregår i fag eller i klasserommet som kommer til å være viktig for å sørge for et godt og inkluderende læringsmiljø. Vi har et spesialpedagogisk team som jobber systematisk og veldig sånn, tett på elevens behov. Og det er jo der også de første samtalene som kartlegger hvor elevene er i sitt opplæringsløp, hva de på en måte har av utfordringer, både når det gjelder traumer og eventuelt andre psykosociale ting, og hvor vi kan spesialskreddersy det tilbudet som de kommer til å trenge. Det er også der hvor alle tiltak som vedtak i forhold til spesialundervisning og så videre blir fattet. Vi har også det som heter elevtjenester, som alle skoler har. Det er da miljøarbeidere, det er helsesykepleiere, det er fysioterapeuter. Det er alle disse andre menneskene som er så viktige for å se elevene i skolehverdagen. Vi har også IMDI-rådgiver, det vil si vi har et lite opphold nå, men vi er på i mai omtrent, så er vi i gang igjen, og det er en ressurs inn i alt som heter elevoppfølging. Vi har et kompetent lærer- og lederteam som har jobbet med denne typen elever i mange år, tatt imot folk som har kort botid i Norge og som har språklige utfordringer for å kunne tilegne seg læring. Og vår kompetanse begrenser seg jo for å tilrettelegge for læring. Det er veldig viktig for meg å si det. Det er liksom for å avgrense at det er der vi hører hjemme. Og alle andre samarbeider, det initierer vi, men det er jo ikke der vi er spesialister.
Vi har tilbud til elever med kort botid, flerspråklige elever med kort botid i Norge, som er for så vidt tredelt, og dette her har vi god erfaring med å få elever gjennom på. Vi har et såkalt integrert gjennomgående løp med studiespesialisering, det vil si at vi tar imot 15 elever hvert eneste år som har utfordringer med norsk og som har kort botid i Norge, som vi integrerer i vanlige klasser med litt høyere lærertetthet. Dette her gjør vi fordi vi tenker at når du skal lære deg norsk, så er det viktig at du kommer integreres i et miljø og ikke går sammen med andre som også har de samme språklige utfordringene, for det er på en måte det eneste som forener en når en kommer i en sånn klasse, det er jo det at man ikke kan norsk, for ellers er jo strekk i laget veldig stort. Der er det jo alle tilrettelegginger som de elevene har krav på, da. Særskilt språkopplæring, morsmålseksamen, så, ja, så videre. Så har vi et kombinasjonsprogram som er en samarbeid med kommunen, hvor elevene strengt tatt kvalifiserer seg for å kunne klare videregående opplæring. Der kjører man etter læreplanen for grunnskolen, og organiserer det også med en høy lærertetthet, sånn at vi på en måte skreddersyr litt for den enkelte elev, om du trenger å håper si ett år, eller om du trenger tre år for å klare å komme deg gjennom, så får vi til det. Så er vi en såkalt regional skole for dette som heter fleksibelt opplæringsløp, som er et veldig skreddersydd program, hvor elever som av ulike grunner faller utenfor, kan få alt fra opplæring hjemme til at man har noen timer på skolen og noen hjemme. Det er veldig skreddersydd. Og da også at man kan få et utvidet løp, sånn at man kan bruke flere år på å fullføre videregående. Felles for alle disse her er at det er individuelle planer som gjelder for de fleste av disse elevene. Organiseringen, hva er det som er på en måte en av suksesskriteriene? Det er jo det å legge rette på strukturnivå. Vi har en timeplan som gjør at kommer du inn til oss og har ulike forkunnskaper i for eksempel i norsk og matematikk, så kan du begynne på det grunnleggende nivået i norsk, men så kan du følge matematikk på et mye høyere nivå. Og vi tenker at denne skreddersømmen og den organiseringen, det gjelder også engelsk og det gjelder andre fag også, det er for de ungdommene som kommer, så ønsker man, man kan liksom tenke seg at de har en plan med livet sitt, de skal studere ferdig, de skal gå ferdig i videregående opplæring, og de skal videre i en, kanskje en høyere utdanning. Og vi ønsker jo da, det må jo være mye mer motiverende hvis man på en måte kan følge en progresjon som er tilnærmet lik det som man hadde sett for seg. Ja, og her er det også da som sagt mulighet for styrking i norskspråket. Og vi tenker jo det at hvis vi ser for oss et scenario hvor vi får inn ungdommer nå, som vi raskt ønsker å få inn i så normal hverdag som mulig, skolehverdag, og gi de faglige påfyll og faglige utfordringer der hvor de er, så blir jo dette med norsk kjempeviktig, og det er jo kommunen som har et ansvar for å gi de et grunnleggende nivå i norsk før de skal begynne hos oss. Men allikevel så må vi kunne takle at de ikke kan veldig godt norsk, men samtidig kunne starte på fag. For den dualiteten der, det er ikke noe vanskelig å få til. Vi har ungdommer som er på utveksling, vi har ungdommer som, som kanskje har vært i Norge en stund, men som også fremdeles sliter noe med språket, så vi skal klare oss å tilrettelegge for dette her. Det handler litt om mindsetet. Skal vi se. Ja, kartlegging, det står kort der, det er jo en viktig del av den kvalitetsoppfølgingen, det er at vi kartlegger både før, underveis og hele tiden tilrettelegger, sånn at man justerer seg inn mot det som er elevens nivå. Da. Muligheter og utfordringer. For oss så ser vi det sånn at pandemien har lært oss mye i forhold til omstilling. Vi har blitt mye mer lettbeint, vil jeg si, i forhold til å snu oss rundt og gjøre ting på andre måter. Det er ikke bare på en måte en floskel, det er riktig. Og det å legge om hele undervisningen og gjøre ting på andre måter, det ser vi at det fungerer. Vi tenker jo det at selv om man kan følge ukrainsk opplæring på nett, så må det da være
også viktig å på en måte integreres, for læring er også en sosial prosess, hvor man på en måte blir en del av et større miljø. Organiseringen ligger til rette. Vi er på en måte, sektoren i seg selv er veldig motivert for å få til dette her. Det er en stor positiv, eller en høy positiv innstilling hos ansatte og lærere. Vi har også mange lærere som har pedagogisk kompetanse til å kunne undervise de som har et annet morsmål. Det blir selvfølgelig en utfordring i forhold til at vi får ikke inn en homogen gruppe. Vi får inn en gruppe som også kommer inn kontinuerlig underveis i løpet, sånn at man vil være på ulike steder i norsk kompetansen sin, og man vil sikkert være på ulike steder i forhold til traumer og andre ting som skal behandles også. Andre støttefunksjoner, jo, vi trenger mer folk. Det å følge opp elever på en god måte er også noe med kapasiteten til mennesker. Vi må være der for dem, og vi må kunne hjelpe dem med det de sliter med. Skal vi se, der var jeg ferdig. Og så er det selvfølgelig romkapasitet, lærekapasitet, alle disse tingene her. Men jeg tenker at den omstillingsevnen som hele sektoren har vist i forhold til pandemien, også for de av dere som følger med på avtaler som er inngått, så er det en sånn berømmelig koronaavtale nå på slutten, hvor vi bretter opp ærmene og jobber overtid for å klare å kjøre undervisningen, selv om det er stor høy sykefravær i skolen, og vi får det til. Og så er det selvfølgelig noe med det korte spennet og det lange spennet, hvor lang tid kan man stå i en sånn situasjon, uten at det på en måte blir noe mer permanent organisering av det da. Det er et stort engasjement og et ønske om å kunne få det til. Tusen takk til Hege-Britt Johnsen for å ta oss med inn i den mer praktiske hverdagen rundt barn og unges opplæring og hva som vil møte flyktningene etter hvert som de kommer ut i skoleverket. Nå skal vi bytte perspektiv fra de eldste barna til de minste barna og ikke minst foreldrene deres. Hva trenger de? Og hvordan kan kommunene legge til rette for at disse behovene blir ivaretatt? Berit Bråten har jobbet mye med forskning om barnehager generelt og tilbudet til barn og foreldre med innvandrerbakgrunn spesielt. Berit, vær så god. Berit som da jobber ved FAFO. Ja. Takk. Takk skal du ha. Den virker? Ja, den virker. Det er ikke alltid det er nødvendig heller. Bare si to ting før jeg liksom går i gang for alvor. Og det ene er at det dere får nå, det er et mer sånn institusjonelt perspektiv. Fordi at jeg er ikke pedagog. Mange som jobber i barnehagen er det. Jeg har aldri jobbet i barnehage som pedagog. Bare sånn at dere er klar over det. Jeg er sosiolog og statsviter. Og det er derfor jeg kommer når jeg ser på barnehagene og går inn i barnehagene. Det andre jeg tenkte jeg vil si før vi begynner, det er det der med det midlertidige kontra liksom det langvarige. Altså hvor lenge blir dem. Og jeg tenker at for barnehagene så er det liksom De tar imot unger som er i alderen liksom ett år til seks år. For en unge i alderen ett år til seks år, så er en uke en evighet. Altså hvis dere tenker på det selv, hvordan liksom tid var når man var på den alderen, så var en uke en evighet. Og det er liksom i det perspektivet jeg tenker at vi går inn i barnehagene nå. Fordi at det er så kjempeviktig da, tenker jeg. At man liksom ikke tenker, ja, hvor lenge blir dem? Hvor mye skal vi liksom investere i det her? Men at man heller tenker, dem er her nå. Og det vi gjør nå, det er så superduper viktig for hvordan ting utvikler seg for dette individet etter hvert. Og derfor er barnehage viktig i et sånt integrerings- og mangfoldsperspektiv, tenker jeg. Det hadde jeg lyst til å si først. Så glem det der med midlertidighet. Nå er vi i barnehagene. Ja, så tenkte jeg, ok, hvordan snakke om det her? Vi har ikke så mye erfaring med det, tenkte jeg. Jo, det har vi egentlig. For jeg gikk da tilbake til et prosjekt som jeg var med på å gjøre sammen med Miriam Latif Sandbeck. Tilbake i 2014, denne rapporten kom da. Det vil si at vi antageligvis begynte på dette i 2013. Det var et forskningsprosjekt som vi gjorde på oppdrag for Barne-, Likestillings- og Inkluderingsdepartementet. Det endte i denne FAFO-rapporten, og det vi gjorde, det var at vi skulle se på, det oppdraget gikk ut på, det var at vi skulle se på kommunenes arbeid
overfor 3-5-åringer med minoritetsspråklig bakgrunn som ikke går i barnehage. Det var oppdraget. Hva gjør kommunene med unger som ikke går i barnehage? Gitt at barnehager i Norge, dette vet dere alle sammen, en rettighet, men ikke en plikt. Det vil si at det et frivillig tilbud foreldrene bestemmer hvorvidt man skal i barnehage eller ei. Og så det sånn at de aller fleste benytter seg av det tilbudet. De aller fleste har vært innom barnehagetilbudet før man kommer inn i skolen, men det fortsatt noen som ikke har. Blant de som ikke har, så de som har en eller annen type minoritetsnorsk bakgrunn, altså som har innvandret til Norge i flertall. Så det vi da fikk i oppdrag å se på, det var hva slags norsk opplæring finnes for de som ikke går i barnehage, og hva tenker foreldre om å bruke et pedagogisk tilbud? Altså, hva gjør kommunene med de små prosentene som ikke går i barnehage? Det var utgangspunktet. Og da gjorde vi sånn som man ofte gjør da, når man skal kartlegge noe for et direktorat eller for et departement. Vi gjorde en breddestudie, det vil si at vi så litt på det representative, og så gikk vi inn i noen case for å sjekke ut hvordan det gjøres rundt omkring. Og en av de case-kommunene vi da så på var Stavanger. Og det var litt for tilfeldig. Vi dro til Stavanger. Men i denne sammenhengen når jeg står her nå, så var det veldig fint. For det vi fant i Stavanger, eller det vi ble vist i Stavanger, det var det her. Johannes Læringssenter med innføringsbarnehagen. Og det et kjempecase. Og det ikke bare vi som syns det i 2014. Når da Nordisk Ministerråd lagde en rapport i fjor om barnehager i et sånt integreringsperspektiv, så Johannes Læringssenter, innføringsbarnehagen, det caset som representerer Norge, bare for å nevne. Så det var ikke bare vi som syntes dette her var ikke så gærent. Det som unikt med Johannes Læringssenter, det at der alt på ett sted. Det vil si at når man kommer til Norge, så får man, den gangen vi var der i 2014, så gikk man liksom hele introløpet der. Nå liksom introløpet flyttet litt ut, og så norskopplæringen fortsatt på Johannes Læringssenter. Der det innføringsklasser for grunnskole, der det innføringsbarnehage, og der det pedagoger og andre som kan bistå andre deler av kommunen. Det et gratistilbud. Innføringsbarnehagen gratis. Den kan du være i inntil et år. Den da avgrenset i tid. De aller fleste går der maks et år. Og det som i tillegg litt unikt da, det at de har, i og med at de har hele familien på ett sted. Alt på ett sted. Barn og foreldre der sammen for å lære seg liksom å bli en del av Norge. Så inkluderer de veldig hele familien og foreldrene i barnehagetilbudet. Og mye mer enn det man vanligvis gjør gjennom foreldresamarbeid i barnehagen. Man begynner på null med norsken, tar det derfra. Man har traumekompetanse i barnehagen, for dette de virkelig vant til. Og man har et prinsipp der man mye ute på tur. Og grunnen til at man det at man tenker seg at når unger skal lære norsk fra null, så gjelder det å ta dem ut i den verden der disse ordene finnes, og la dem se og føle og ta på det. Så derfor så hadde de, når vi var der i 2014, noe som het Lille Johannes. Og hva var Lille Johannes? Jo, Lille Johannes var en buss som var spesialinnredet for å reise på tur i nærmiljøet med barn og foreldre, og la dem se og ta på og fornemme i tillegg til å bare lære det teoretisk. Så kan man innvende at hva slags verdi har dette caset da, for norske barnehager? For norske kommuner har jo ikke alt på ett sted. Og her representert ved Sankthansberget barnehage i Drammen, som på rett på oppsida der jeg bor. Det den røverst, veldig typisk norsk barnehage. Den andre Prestfoss barnehage i Sigdal kommune, i Viken da, i Buskerud. En distriktskommune. Sånn ser liksom barnehage-Norge ut. Den ser ikke ut sånn som det gjør på Johannes Læringssenter. Så hva liksom overføringsverdien her? Jo, jeg tenker overføringsverdien prinsippene. Prinsippoverføring. Og derfor tre ting som jeg tenker kan være en huskelapp å ha med seg. Prinsipp 1. Tett sammen med foreldre. Det kan overføres. De de som kjenner barnet, de en ressurs. Man må bli kjent med hele familien for å kunne gi den enkelte unge et godt tilbud. Da blir man kjent med barnet gjennom familien.
de trenger å komme inn i denne nye hverdagen som en familie. Da kan man jobbe med foreldreveiledning og familielæring, som vi var inne på i stad. Ikke bare i teorien i intro, men i praksis i barnehagen. Og som de sa, jeg tok en telefon til Johannes læringssenter. Nå, hva gjør dere nå? De sa, tenk åpen barnehage. Og hva er en åpen barnehage? Jo, en åpen barnehage er en barnehage der barn og foreldre er sammen, sammen med pedagoger og barnehagens ansatte. La dem få noen uker i åpen barnehage, sammen med foreldre i barnehagen. Også fordi at mødrene vil ha behov for hverandre. Prinsipp 2. Språk. Fra null. Læring gjennom egne erfaringer. Praktiser det. Ut på tur. Få tak i ukrainsk personale, sa de på Johannes læringssenter. For vi skal ha en tospråklighet, vi skal ha morsmål, og det er en rettighet. Så sa jeg, men hva med, liksom, finnes det så mange ukrainskspråklige som bare kan suse inn i norske barnehager og skoler? Ja, de kvalifiserte finnes, sa de. Og kommunene må dele på dem. Her må det samarbeides. Så sa jeg, har dere ingen plan B? Nei, det finnes ingen plan B. Disse må vi bare skaffe fram. Og, sa de, det vi har sett, det er at vi kan rekruttere foreldre til dette arbeidet. For når foreldre kommer med inn i barnehagen, man blir kjent med foreldrene, så ser man at her er det noen som faktisk kan brukes som en ressurs på den måten i barnehagen. Men da må man bli kjent med dem. Alle foreldre som kan se utover seg selv, og det være seg de majoritets- eller minoritetsnorske, de er en ekstra ressurs. Bruk dem. Traumer, prinsipp 3. Og da, jeg må liksom ha litt tid til, for jeg har alltid lurt på, hva er liksom et traume? Og jeg synes Magne Raundalen har laget et veldig fin sånn der forklaring på det. For han sier, tenk deg at et traume er jo åpenbart en skade, men tenk deg at du har en følelseshjerne og en tankehjerne. Og i følelseshjernen din så foregår det en skrekkfilm uten tekst. Og i tankehjernen din finnes alle orda. Men forbindelsen mellom tankehjernen din og følelseshjernen din er brutt. Sånn at det er liksom bare den her skrekkfilmen uten tekst som går og går og går. Og det skaper den her uroen i hjernen, for det er så mye som følelsene husker, som tanken ikke vet om. Barnehageansatte er ikke terapeuter, understrek, men de kan bruke prinsipper og metoder med terapeutisk effekt. Og, sier mye forskning, det er en fordel om kompetanseheving i barnehagen kan foregå i kollektivet. Altså at man tar et krasjkurs da, hvis man mangler det, i traume og traumehåndtering. Fordi at da blir de barnehageansatte trygge på hverandre. De vet hva de andre kan, og er ikke usikre på det. Oversiktlig og forutsigbar dagsrytme og ukeplan, sier de på Johannes læringssenter. Det er så viktig. Dette er ikke gruppa du eksperimenterer og er sånn plutselig finner på ting med. Det her er gruppa som trenger en ordentlig, oversiktlig dagsrytme og ukeplan som ikke fravikes, med mindre det skjer en katastrofe. Og så er det fredspråkligheten. For å kunne håndtere det her, ha noen som kan barnas språk. Oppsummert, husk. De tre overførbare prinsippene, tett med foreldre, språk, traumer. Og så husk på, tenker jeg. Nå må vi samle erfaringer, forske på erfaringer over hva som fungerer og hva som ikke fungerer i barnehagene. Fordi at det gir oss en form for langsiktighet som gir oss mulighet til å håndtere det plutselige. Hvis vi bare liksom sparer på det her, som flere har vært inne på. Vi kommer til å trenge det senere også. Og da gjelder det å ikke gjøre sånn som man gjorde i Stavanger kommune. Fordi at jeg spurte, hvordan er det med Lille Johannes? Ruller han fortsatt på veien? Eller er han gått i stykker? Og så sier lederen for barnehagen som jeg snakker med, uff, jeg orker ikke tenke på det engang. Lille Johannes, han går fortsatt, men vi måtte selge den. Og hvorfor måtte vi selge den? Jo, fordi at det var en økonomiplan i kommunen som skulle gå opp, og hva kan en innføringsbarnehage skjære ned på? Jo, de selger bussen sin. Og som hun sa, den kunne vi virkelig trengt nå. Så bruk liksom erfaringene, tenk langsiktig, det er budskapet, tenker jeg.
Tusen takk til Berit, som nok en gang har gjort det hun ofte gjør når hun skal holde et foredrag. Hun har lagret et lite miniprosjekt og samler inn nye data og systematiserer. Så vær så god for dette lille miniprosjektet. Jeg vil gjerne invitere panelet opp. Du kan bli stående. Og så er det fortsatt sånn at det er mulig å sende inn spørsmål på SMS, og det nikkes intenst her borte fra hun som sitter og holder i alle disse spørsmålene. Jeg mistenker at kanskje du har noen allerede som du har lyst til å stille. Ja. Jo, kjør på. Ok, ja, det har kommet mange spørsmål gjennom dagen som er til dette panelet. Så, og det første spørsmålet som veldig mange lurer på, det er dette med retten til barnehageplass, for fristen har jo gått ut. Så er det planer om endringer i regelverk, eller rett og slett planer i frister for å få barna inn i barnehagene? Jeg antar at det var et spørsmål til meg. Og svaret er ja. Det jobbes med regelverket, samarbeid mellom utdanningsdirektoratet og kunnskapsdepartementet. Og her er det jo litt ulike frister fra kommune til kommune også, litt ulik praktisering. Kommunenes signaler er jo et ønske om å bidra, et ønske om å kunne tilby barnehageplass også utenom på en måte de normale fristene som vi opererer med. Og i tillegg så er det en kompliserende faktor på barnehage, og det er jo at det er søknadsbasert, som også kan være en utfordring i forhold til de som kommer og som har et ønske om å komme raskt i gang. Så dette er spørsmål vi ser på, og ambisjonen handler jo om å forenkle og tilrettelegge for rask effektuering. Kan jeg bare si en ting til det? Altså det er jo mange flere kommuner enn Stavanger som har innføringsbarnehager. Og innføringsbarnehager, der tar de inn liksom unger fortløpende. Sånn at jeg tenker at de kommunene som har skaffet seg en innføringsbarnehage, de kan jo bare liksom ta imot. Nada problem. Og så er det kanskje da noen kommuner som ikke har en innføringsbarnehage, som burde skaffe seg den nå. Her er anledningen. Ja. Nettopp løsningsorientert der fra hjørnet. Neste spørsmål. Ja, det var en oppfølging til det egentlig. Så er det en som spør om de kan begynne før de har gjennomført helsesjekk. For det er jo så viktig at de kommer rett inn i barnehagene fort. Men det er kø på helsesjekk. Det vet jeg egentlig ikke om noen av oss er kvalifisert til å svare på, men det jeg kan si til det mer som en sånn generisk svar på dette, det er jo at på direktoratsnivå så har vi jo en helt åpenbar erkjennelse av at det er mye som skal fungere godt i det tverrsektorielle samarbeidet. Så vi forsøker å stokke beina på tvers av direktoratene og snakke med en enhetlig stemme ut mot kommunene, også via statsforvalterne, på disse tingene. Så jeg tar med meg den videre. Du kan få en til hvis du... Ja, så spørsmålene som kommer er veldig spesifikke, men jeg stiller de, så får dere se om dere kan svare. Så det er et spørsmål fra Morten Hauger, som er rektor på Kongsgård skolesenter. Og han spør om opplæring fra ungdom fra Ukraina som har fullført videregående, men som er 17 år. Så dette er da en elevgruppe som etter reglene hverken har rett på videregående eller rett på norsk opplæring. Og spørsmålet da er, bør det lages unntaksregler så de får rettigheter til norsk, og at det følger norsk tilskudd med disse ungdommene? Jeg er programforpliktet til å svare på. Dette er av de spørsmålene, altså type regelverksavklaringer som må gjøres. Og en del av disse gruppene vil det være veldig få, men det vil være veldig viktig for de å få disse avklaringene. Så svarene kommer. Ja. Det er ingen, tipper jeg, flere som føler seg kallet til å svare på akkurat det. Jeg lurer på om vi skal bare ta innimellom et av de litt mer sånn generelle spørsmålene. Det er i hvert fall en ting jeg lurer på, og det er det som ble sagt her tidligere om at det har kommet henvendelser fra myndigheter i Ukraina om å bruke ukrainske læreplaner og læreverk parallelt med at barn og unge får den opplæringen de har krav på i norsk skole. Jeg har lyst til egentlig å sende det spørsmålet over til deg, Hege-Britt, fordi hvordan ville dere kunne håndtere det i deres skolehverdag, et sånt parallelt løp? Det er jo noen fag som det er enklere enn andre.
hvis det et ønske. Og det ble jo sagt der at det var digital undervisning også i Ukraina, så det kunne jo vært kanskje et supplement da, med noe digitalt og noe fysisk hos oss. I noen realfag det jo mer universelt, og så det andre ting som mer på en måte, ja, kanskje spesifikke for ukrainsk skolegang, jeg vet ikke, kjenner ikke godt nok til det, men jeg tenker at en kombinasjon kanskje hadde vært mulig å få til i noen fag. Mm. Vil det være lett eller vanskelig for lærerne? Nei, det lett eller vanskelig, det jo sånn at de må jo gjøre en jobb da, for å sette seg inn i hva det dreier seg om, men det, som sagt igjen så det noen fag som enklere, og realfagene det. Matematikk ganske likt i Ukraina som det i Norge, mens kanskje rettslære og sosialkunnskap og en del ting vil være annerledes. Språkfagene vil selvfølgelig også kunne overføres, så det fagspesifikt, vil jeg si. Mm. Og hvis jeg kan få lov å skyte til en ting som jeg tror det ganske viktig at vi på myndighetsnivå tar innover oss, er viktig i dette spørsmålet om på en måte man skal fastholde det som egentlig finnes, der de egentlig var, eller om man skal integreres, eller en kombinasjon av dette. Og det handler om å til enhver tid kunne liksom heve blikket, hva barns beste? Og på en måte gjøre den vurderingen. Og det vil antageligvis være ganske individuelt, hva disse barna evner å forholde seg til i en skolesituasjon. Så den diskusjonen tror jeg det ganske viktig at vi også har i den dialogen som med ukrainske myndigheter. Ja, har du lyst på et spørsmål til? Den ikke så intenst her nede, jeg mistenker det har kommet inn mye. Det har det, men jeg også en nikker. Så. Ja. Det har kommet et spørsmål som sånn overordnet til hele panelet. Altså, hvis dere skulle nevne to ting som kommunene nå særlig bør ruste opp for å kunne ta imot barn som flykter til Norge fra Ukraina, hva de to tingene? Ja, vi begynner med Berit som vifter. Ja, nei, altså da tenker jeg at kan jeg lov å si tre? Ja, det lov å si tre. Da tenker jeg at det der med språket, altså å få tak i liksom noen som faktisk kan funke som sånn tospråklig bindeledd mellom ungen og de som i tjenesten. En, og dele på de ressursene hvis det ikke nok til alle kommuner. Og så to, det her med liksom familiefokuset. Jeg tenker at det liksom kanskje viktigere enn ever. Og ikke liksom tenke at siden det kommer mødre med barn, så har ikke de her mødrene kapasitet. Tenk motsatt, tenker jeg. Fordi at det viktig. Og så det tredje som jeg har lyst til å si, det altså for at jeg vet at det finnes, altså jeg statsviter, jeg vet at Norge styrt av lover, regler og systemer. Men hvis man liksom nå får 30 ukrainske flyktninger på døra i en kommune, prøv liksom å løfte blikket fra hva lov og ikke lov, gitt regelverket. Prøv å tenke, ok, nå må vi forte oss litt, i hvert fall med de her barna. Og så finner vi det ut etter hvert hva det vi får refundert og ikke refundert. Og det kan umulig bli en kostnad av uante dimensjoner. Og hvis vi da skulle gjøre noe som kanskje ikke lov, så kanskje det går bra likevel. Tenker jeg at det ganske viktig i møte med det her. Ja. Du trenger ikke å se det løst på meg. Jeg hadde egentlig litt av de samme poengene, fordi jeg tror at for disse barna og disse unge menneskene som kommer, så må vi skape trygge læringssituasjoner i barnehage og skole. Og det også for disse ungene antageligvis ensbetydende med raske tilbud i barnehage og skole, som på en måte samsvarer litt med Berets forslag her. Og så tror jeg at situasjonen vil tvinge oss til å ha en både kreativ og effektiv ressursutnyttelse. Så vi må bruke de som kommer.
bruke kompetansen og kapasiteten i de som kommer, mammaene altså. Og det kan jo kombineres med å ha et sånn helhetlig familieperspektiv på de som kommer. Så både utdanningsbakgrunnen deres, yrkesbakgrunnen deres og ikke minst den språklige kompetansen, for vi vet at det knepent med språkkompetanse på ukrainsk. Så mammaene en ressurs som må utnyttes. Hege, har du lyst til å hive deg på? Nei, jeg tror ikke jeg har noe annet å tilføye der. Jeg helt enig, det jobb gjennom strukturer, men samtidig på en måte drive skreddersøm og få dem raskt inn, og hvis vi skulle komme til å gjøre noen feil, så vel ikke det helt irreversibelt. Det viktigste at de kommer i en normal hverdag igjen da, så fort som mulig, og får en rutine og et sosialt nettverk som gjør at de har det bra. Nemlig. Jon, har du noe du vil tilføye? Nei, jeg synes det var veldig gode innspill som har kommet hele veien, og vi har jo tidligere fått høre fra Guri at Norge kan oppfattes som litt rigid og regelstyrt for noen, så jeg synes vi skal la Berets oppfordring til en sånn generell lovløshet stå som en fin og verdig avslutning. Ja, vi nærmer oss dessverre avslutningen på det jeg litt partisk kanskje har syntes har vært en veldig, veldig spennende og for meg lærerik dag. Vi skal gå inn for landing, og jeg hopper nå glatt over hele liksom, avslutningsinnlegget mitt, fordi det mange av dere som nå har sittet her lenge. Jeg har bare lyst til å avslutte med å plukke opp et poeng fra det helt siste spørsmålet nå, nemlig oppfordringen fra panelet om å løfte blikket fra hva som lov til å gjøre, til hva som mulig å gjøre. Jeg tror det en nøkkel på veldig mange områder, langs veldig mange dimensjoner, i den situasjonen som nå utspiller seg, og i den jobben som hver og en av oss egentlig bør gjøre for å ta imot flyktninger fra Ukraina på best mulig vis. Tusen takk for oppmøtet. Takk for i dag.